de possession là sur. On a eu totalement une moitié de prolongation dominée par l'équipe de France. Attention parce qu'il est passé ici. Et ça fait 4-3 avec Elune aussi. Si ça va en France, ça fera victoire. Victoire norvégienne. Den var der nemlig Messi, og så står det 1-0 til nordmændene. Da var vi live fra Ullevål stadion, hvor vi skal ha en ny dag med FIFA Play-ins her fra Ullevål stadion. Og det er Norge som skal spille nok en gang. Vi ligger på tabelltopp, men det er jo en hard dag vi har foran oss nå, ettersom vi er nå skal spille mot de samme motstanderne igjen. Så tvi, vi får håpe det går veien. Første kamp starter allerede klokken 17.00, og den skal spilles mot Portugal. Her på kanalen, så her er det bare å beine seg fast i sofakroken. Så får vi se om gutta klarer å prestere like bra som de gjorde i går. Og jeg ser jo også at Twitch-chatten er med her i dag. Jeg ser både Patrick og Hami er med, og FFK-folk her, og Wards er med her, og Mix er her, og et cetera. Så det er veldig godt å høre. De møter jo Portugal i første match. Portugal klarte vi å slå bare 1-0 i går. Og det var en kamp som vi skårte i det siste minutt. Og Portugal er jo et ekstremt bra lag. De ligger på andre plass så langt i denne gruppen. Og vi har Tyrkia på tredjeplass, og så har vi Danmark på fjerde, og Bosnia på femte. Dere kan jo få opp tabellen her kjapt, sånn at vi... at dere er med på reglene her, hvordan vi ligger an så langt. Så det vi kan gjøre nå er å vise dere tabellen. Da gjør vi bare sånn her. Og som dere ser på tabellen, så ligger Norge på førsteplass. På andreplass er det Portugal, Tyrkia, Danmark og Bosnia. Det er en ganske jevn gruppe, vil jeg si. Det har vært jevne matcher. Norge har ikke vært dominerende i noen av kampene. Og det har også vært ganske jevnt i de andre oppgjørene. Så vi får se i dag hvordan det går, men jeg håper for Norges del at det går veien. Ikke noe press på gutta, men så sykt sett du er du, sier. Det er godt å høre at dere er med i chatten. Det er nydelig. Det er bra dere kan holde litt liv i meg også. Jeg sitter jo her alene, så vi skal gjøre sånn her. Jeg kommer til å kommentere for dere. Jeg tipper etter neste sending vi har. Da er det kanskje en sidekommentator også. Vi får se. Men det er veldig bra at dere holder liv i meg i chatten, for det er ikke bare å sitte foran et kamera helt alene i den lokasjonen jeg sitter på. Så det er godt å høre. Men... fokus skal på Norge. Kampen starter hvert øyeblikk. Jeg har en ekstra skjerm som jeg titter på, som jeg er klar for å bytte scene om nødvendig. Så om dere har spørsmål og sånne ting underveis, så er det bare å kaste det ut. Men jeg kommer antagelig ikke til å svare på så mye spørsmål når jeg kommenterer kampene. Så er dere også klar over det. Det jeg kan si, det er at det er veldig viktig at dere følger Norge på disse kanalene, holdt jeg på å si, NFF, e-fotball, på Instagram helst. Der har vi en konkurranse gående. Så hvis du går inn der nå, så og følger kanalen og følger instruksene, så er det nemlig en konkurranse der inne hvor du kan vinne den her. Hadde ikke det vært kult å få tak i? Hæ? Ja. I tillegg til det, jeg skal sikre om lyden er grei. Jeg vil ha litt høyere på meg selv. Der tenker jeg blir bra, vet du. Og så har vi i tillegg til det Martin Ødegård Kort.
Og disse her hadde vært ekstremt kule å ha på veggen hjemme, vil jeg tro. Eller i gamingstua, eller på gamingrommet. Det er for noe som jeg selv sikler på for å få tak i. Så gå inn på Instagram, følg NFF e-fotball på Instagram, og følg oss gjerne også på andre portaler. Det er mulig reposter i der, men der konkurransen er i hvert fall gående inn på der da. Så vet dere det, så vet dere det. Det som også er viktig, får du dem signert? Nei, dessverre ikke signert, men de er veldig, veldig, veldig kule da. Så det blir ikke signert, dessverre, men korten i seg selv er veldig rå, ass. Kampen mot Portugal, utifra det jeg vet, jeg skal sjekke nå om det har kommet noen lagoppstillinger fra Portugal sitt perspektiv. Jep, de spiller med en annen lagoppstilling enn de gjorde i går. I går så spilte de med en Rodrigo-svei. I dag bruker de mest Tuga og Jafon. Jeg vet ikke så mye mer annet enn hvilke lag de spiller på og sånne ting. Jeg har ikke sett de annet. Og det var ikke de som spilte i går. Jeg tror det var en annen duo. Men for Norge så er det Benjamin, og så er det Magnus, eller Hyper og Apex Kong, som dere noen gang kjenner dem som i gamer tags. Men det er Benjamin, og så er det Hyper som skal spille, eller Magnus og Benjamin som skal spille. Nå ser jeg at kampene begynner å settes i gang. De driver og inviterer hverandre, så kampene skal settes i gang hvert øyeblikk. Og det er, jeg gleder meg skikkelig. Jeg håper dere gleder dere i chatten. Kanskje vi får en liten prediction på hvilken det er ikke fyr. Ja, det er mulig at det er bare game time. Det får vi sikkert fiksa. Det er i hvert fall FIFA 23, så det skal ikke være noe problem. Kanskje jeg kan gjøre det. Jeg kan gjøre det. Kan vi se her. Men jeg har gått sakte fra. VM, om jeg ikke husker riktig, det kan faktisk hende. Jeg skal faktisk dobbeltsjekke litt om jep, han ja, det virker sånn. Han har faktisk vunnet i VM i 2022. Så det er en habil spiller, for å si det mildt, som gutta møter. Så godt observert der, Hami. Godt observert. Så får vi se. Dette er jo 2-2, Coop. Så det er jo ikke sånn at nødvendigvis de beste som er 1-1 er de beste i 2-2, eller? Så vi får se. 3-1, kom nå, hei bau. 3-1, bra predikta. I går var det en VG. Jeg vil tro at matchen i seg selv ikke har så mange mål, men i går var det veldig forsiktig første match. Men dere får motbevise meg, så får vi se hvordan dette her funker. Jeg er i hvert fall veldig, veldig, veldig spent på første oppgjør, ettersom det setter litt sånn utgangspunkt for resten av matchene. Så vi får se. Vi får se. De er i hvert fall i gang med å invitere hverandre. Jeg tipper at matchen er i gang innen et minutts tid, vil jeg tro. Og da skal vi få litt matchlyd, og så skal vi prøve å kommentere som mulig. Bare må inn som ekspertkommentator. Det kunne vært en gang det. Alle vil se André. Du vil se André, Lord Bush. Men André, han har nok med å sitte på bakkontoret her og sørge for at FIFA får den informasjonen de trenger. Der ser jeg at gutta har allerede begynner å komme i gang her med å invitere hverandre. Så nå skal vi få matchen i gang hvert øyeblikk. Det er godt å høre. Norge kommer til å spille i røde drakter, og så kommer Portugal til å spille i hvite drakter. Skal bare se om vi klarer å få byttet scene her nå. Sånn, der ser vi gutta er i gang med å konsentrere seg. Skal bare se om vi klarer å få matchlyden sånn at det ikke er alt for høyt for det heller. Der. Og det gutta gjør nå, det er som regel bare endret på innstillingen og sånne ting. Så da blir matchen kjapt i gang her. Jeg vet at det ikke viser matchinnholdet ennå, men det kommer hvert øyeblikk. Da kan vi gjøre sånn her. Da ser vi der Benjamin, og det er Magnus som gjør seg klare. Og tingen er at denne trekanten dere ser, det er Magnus. Og så er det Benjamin som kommer til å spille i sirkel. Så er dere i hvert fall klar over det.
Er det noe pris, premier? Nei, de trenger å ende på topp 2. Skal vi se. Der får vi litt lyd også. Og så er det Norge som spiller i røde drakter. Og så er det Portugal som spiller i hvite drakter, som nå vant ballen med Ginola. Benjamin i sirkel. Og så er det Magnus i denne røde trekanten. Der er det allerede 1-0, allerede etter 4 minutter. Og det er Mbappen dem som skårer. Virker som at det er frekk feiring der også. Hoppetau. Ja, da var det ikke den starten vi ønsket oss i hvert fall. Ser jo også at de brukte et Ginola-kort. Jeg så du hadde spørsmål angående premier totalt sett. Ja, der. Åh, der da! Åh, prøver å shotfake seg forbi. Det er en ære. Burde kanskje ha skutt på første der. Det er en premiepott i E-Nations på hele 4 millioner kroner. Så det er en total premiepott der. Så vet dere det, men det er langt opp til det, for å si det sånn. For her må det prøves å kvalifiseres først, og en topp 2-plassering er viktige poeng i FIFA E-Nations. Vi skal gå inn på det litt senere, men nå får vi kommentere videre her. Her da. Åh, det er farlig. Bra blokkert der av... Det er nære at vi ligger under 2-0 allerede til 10 minutter. Det hadde ikke vært den beste starten. Vi ser at Portugal spiller mye bedre enn de gjorde i går. De har gjort også noen andre valg med spillekort. Utifra det jeg kan se. Portugal er jo også antageligvis det sterkeste laget vi møter i denne turneringen. Enn så lenge, ettersom de ligger på andre plass, så... Vi vant 1-0 mot i går, men det var en sjansefattig kamp, for å si det mildt. Ser vi OP, Mathias er på plass. Kjør gutta. Jeg trenger litt støtte i chatten. Det er viktig, og jeg vet at gutta ser på VODs av dette her. Og følger litt med de som ikke spiller også. Legger den inn til Mbappe med oversiktsfinter. Er nære, men bra blokkert av Magnus der. Ser at gutta bruker blank, og det er et slags draft-system. Hvor man har enkelte spillere, og så er det enkelte spillere man må bruke. Og da er blank en av de valgene de har endt på. Kompliserte greier. Ser vi at de prøver å bruke midten mye med Gulliet. Er det til veien da? Kan nevne at denne duoen som spiller nå, Magnus og Benjamin, de vant denne matchen i går, men det var mot en annen duo av Portugal. Så her er det mulig. Portugal har gjort nydelige justeringer. Spiller kjapt, spiller pent. Der legges det en lobpassning. Vi vet jo det at det har blitt nerfet disse passningene nå. FIFA har gjort justeringer på disse gjennombrudspassningene. Hørte jo også gutta snakke om gameplay var litt seikt i går. Vi får håpe at gameplay er enten det samme eller bedre i dag. Der da, og det er Portugal som er mest farlig frem på her. Norge har ikke fått til så mye ennå. Der da, Garrincha. Vi var gode med Garrincha i går. Spesielt Benjamin, og der er det faktisk scoring, og det er små driblinger som gjør det. Det er
Magnus denne gangen, som leker seg med Garincha, har litt marginer med seg. Og så er det scoring, første scoring til Norge, og det er 1-1. Deilig, deilig, deilig. Da er det 1-0 til Norge, og det er Garincha, dette kortet, som Norge har valgt i sin draft. Prøver seg på en trivella der. Får heller et slags annet skudd. Ser som det var red-timet. Vet ikke om det var riktig, men... Det er farlig, disse skuddene. De har jo blitt nerfet litt, men... De er fortsatt farlige. Ja, legges den inn til Arnein. Og det er en stolpeskudd, og det er fint, flott spill fra Portugal. Det er de som er mest farlige i denne matchen. Norge er litt bakpå, men nå kan vi jo komme da. Det er jo farlig hver gang man bruker Mbappe. Det er jo et ekstremt farlig kort i FIFA. Det har vært det siste årene. Og så er det jo litt å si her nå. Det er den verdensmester som bruker Mbappe også. Jeg synes Norge spiller bedre nå. Begynner å spille ballen litt. Få det. Vi ser om vi klarer å få siste sjanse her. Det er jo 44 minutter nå. Dette her klarer vi nå å skape en sjanse nå. Kanskje få scoring da. Å, det er nære. Der får vi oss med oss den da. Det gjør vi med en Kunku. Ah, det er nære. Men det er 1-1. 1-1 til pause. En godkjent start på... På dag nummer to, holdt jeg på å si. Det er en... Jeg kan ta og gjøre sånn her. Da gjøres det taktiske endringer, så da kan jeg prate litt og se på meg i stedet. Men en veldig grei første omgang. 1-1, scoring fra Portugal først, og så scorer vi med et... Ja, det er jo nesten den første sjansen vi har, hvor vi virkelig prøver å få avsluttet. Og så er det Garincha. Jeg synes det er Garincha vi har vært gode med begge dagene nå, hvor han er liten og vanskelig å få has på. Og så er det godt spill av gutta. Ja, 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 ja. Vi får se nå. Andre omgang skal settes i gang. Der ser vi gutta diskuterer litt mellom hverandre, tenker litt på hva de eventuelt skal gjøre nå. Jeg synes de har vært greie, det har vært en frisk start. Portugal er antageligvis et veldig, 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 veldig vanskelig lag å spille mot også. Det er blant annet en verdensmester, så vi får se gutta. Det er bare å kjøre på. Norge har gjort noen små justeringer, men ingen store bytter enda. Vi har sett at de pleide å bytte, i hvert fall bekkene, pleide de å bytte ut i andre omgang. Legges den til R9. Vi ser at de bruker Messi. Spiller ballen rundt 16 meteren, prøver å finne åpninger. Norge forsvarer seg bra. Ser det er hyppige byttinger av spillere, bruker CDM-ene for å sperre rom. Og der prøver Portugal å få rom på vingen med å prøve å bruke den her 1x, men de klarer det ikke. Nei, der da. Synes vi taper ballen litt for enkelt nå. Portugal har mye ballen. Bruker kantene, bruker bekker, bruker midten. Det er vanskelig å forsvare seg mot. Rappe finter. Det er godt å ha en Van Dijk der. Det er litt for enkelt. Vi spiller litt for mye på første bevegelse her. Men igjen, det er bra lest av Portugal. Legges inn til Messi. Tilbake igjen. Du ser Portugal prøver å finne rom. Vi forsvarer oss bra enn så lenge. Kanskje det her vi har savnet enn så lenge for Norges del er å bruke tid.
Bruker Gullit, bruker midtbanespillerne for å få sperret av Rom, og det gjør vi bra, og vi finner den ballen. Må vi se nå da, om vi klarer å etablere noen angrep her nå da. Spilles ballen litt frem og tilbake. Prøver å finne Rom samtidig som vi bruker tid, og det er bra. Det er noe vi ikke så mye i første omgang. Jeg tror vi hadde ett etablert angrep, og det skårte vi på, så her er det mulighet til, folkens. Tett er 1-1, er ikke et dumt resultat. Men allikevel så vi ser at Portugal er et godt lag som liker, har holdt ballen mye i denne matchen her, og er farlig frem på her nå med Gullit, og det er en green time finish. Perfekt avslutning fra Gullit. Klinker den i nærmeste. Der er det også vanskelig å forsvare seg mot når han skyter såpass hardt. Kan gjøre sånn her. Gjøres antageligvis noen taktiske endringer, så da skal vi prate litt med dere. Vi trenger mål, chatten. Vi trenger mål. Norge har spilt greit, men det er veldig tydelig at Portugal er et godt lag. De har holdt mye ballen. Norge har slitt med å få de etablerte angrepene. Det vi så mye av i går, det var at Garincha byttes ut, og så er det Leao som kommer inn, vil jeg tro. Det er i hvert fall det som pleier å gjøres. Så får vi se. Så får vi se, folkens, om vi klarer å få en utligning. Trenger en Weghorst. Ja, jeg håper litt at det kommer et Weghorst-kort i dag, men vi vet jo aldri. Da setter vi i gang matchen i hvert fall. Der ja, det er bedre spill fra Norge. Kan vi få et etablert angrep nå? Prøver å finne Rom, bruker tid. Der finner vi en Mbappe. Kommer en overstegsfinte, men det blir for enkelt. Vi vet jo det at Mbappe er jo et kort som kommer seg ut av de vanskelige situasjonene. Nesten en glitch for meg enkelte. Men han er jo en rapp spiller som har... Og der da! Mbappe til Ronaldo, og da er det scoring til Norge, og da er det 2-2. To etablerte angrep og to scoringer. Nydelig fra Norge. Og det er ekstremt bra spill av Benjamin og Magnus. Ekstremt hyggelig. Vi vant jo første match. Det har jo litt på selvtilliten å si å få en god start også. Men 2-2 er ikke noe dumt resultat, for å si det mildt. Nå setter vi i gang her, så må vi se da. Portugal med ballen. Bruker ballen i laget.
Portugal. Får jeg noe lyd på øret her, altså at det ikke hadde så mye lyd på disse oversiktbildene, men det får bare være. Det får heller unngå å bruke det igjen så lenge. Mulig jeg kan fikse det en pause her. Vi har en lang pause litt senere i dag. Det er en pause mellom kamp 2 og 3. Vi ser på det da. Ok, Norge nå. Vi må klare å... Vi har vært farlige på hvert eneste etablerte angrep, og nå har vi ballen. Vi prøver oss på en frekkis der. Gullit prøver å få den over. I trang situasjon også. Forsvart oss bra mot portugiserne. Slapp jo inn null mål mot i går, og i dag har slippet inn to. Men begge angrepene har vært vanskelig å forsvare seg mot. Ser prøver å få finne spissen. Er det det de prøver på da? Drar ut laget. Bruker kantene. Får Gullit inn i feltet. Og det er det her de gjorde i stad også. Da ble det scoring. Og nå er det Leao til Mbappe. Men den avklarerer vi fint. Deilig. Leao. Der, ja. Det er nesten. Det ebber nå ut i siste sjanse til Portugal, vil jeg tro. Så holder vi unna nå, så er det uavgjort i første kamp, og det er veldig godkjent. Det er jo de som ligger på andreplass, har gjort det nest best. Slo dem i går. I dag er en helt ny dag. Og her er de farlig frempå, men vi stopper det med Davis, og der ebbes det ut i en 2-2. Det er en godkjent start, det vil jeg si. Eller hva tenker vi i chatten? 2-2 i første kamp. Og vi ser da om kan vi gjøre sånn her, og så kan vi se om vi får scoringene opp her også. Det ble 2-2 i første kamp. Det er en vel godkjent start det. Vi skal se om vi får scoringene her. Det gjør vi. Får vi første scoringen med Mbappe til Portugal. Det brukes tid. Spiller med Ginola i midten. Ja. Ser dem sender Gullit på løp, og så får de en litt sånn vanskelig situasjon. Andre scoring også for Portugal var sende Gullit inn i feltet, og der får Gullit ballen, og så skyter de. Det er to samme type scoringer ut på bekk, og sender Gullit inn i midten. Og her da får vi oss slippes åt fri. Vi får ballen ut på ving. Og Mbappe er god å ha der. Det er veldig viktig å unngå tap, og det synes jeg gutta gjør bra. Her ser vi at de prøver å forsvare seg mot denne passningen, men det er vanskelig. Bare FIFA sender de rett inn i målet her. Og andre målet, litt heldig, får med seg ballen, får avsluttet med Garincha. Ja, ja, folkens, det var første kamp det. Da er det ikke så lenge til neste match. Neste match skal spilles. Vi ser her om vi får opp eksakt tidspunkt. Den skal spilles klokken 17.30, så knappe 10 minutter. Og da er det et stort oppgjør. Da er det Norge mot Danmark. Jeg vet ikke om vi får intervjuet gutter nå. Det er veldig kort tid med å matche, men neste kamp igjen, da tror jeg vi klarer å få en av dem her. Men uansett, Norge mot Danmark. Jeg vet ikke om vi kan spille med samme duo. Det er ikke klart ennå. Men det får jeg vite om ikke alt for lenge. Uansett, Norge-Danmark. I går så spilte vi mot Norge-Danmark, og da slo vi de. I dag, Danmark ligger så langt på en fjerdeplass. Kanskje jeg kan se om vi har fått en oppdatering på resultat nå. Det har vi ikke. Ja, ok. Da får vi en gjest inn her. Det er jo hyggelig. Da, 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 da.
Sånn, da skal vi få besøk her I chatten. Får vi se om vi får noen sidekommentarer fra første match. Det jo alltid hyggelig det, ikke det her chatten? Endelig ferdig med Weekend League. Har du fått inn noen Weekend League allerede? Det noe ikke jeg har rørt ennå, for å si det mildt. Det blir spennende da. Det en morsom dag. Fredag alltid en morsom FIFA-dag. Og enda morsommere når vi har litt FIFA A-Nations å vise frem. Det mange morsomme kort. Der har vi første gjest ut, og det selvfølgelig Benjamin. Så hvis du bare setter deg ned her, så skal du bare ta på redesettet, så skal jeg justere lyden med en gang du har fått deg på det. Nydelig. Der hører vi deg, tror jeg. Yes. Ja, hvordan føler du det første oppgjør gikk? Nei, jeg vel egentlig skuffet, men vi fikk jo I alle fall det poeng da. Ja. Og vi leder fortsatt av ballen. Ja. Jeg synes jo det jo omtrent at dere hadde to etablerte angrep, hvor det var mål I begge angrepet. Føltes litt sånn ut. Ja, ikke sant. Nei, men altså, gameplay føles veldig sånn. Det veldig mye delay når man får ballen. Ja. Men jeg skal ikke si at de hadde en fordel, men det føltes sånn hele kampen. Men, ja. Ja, vi bestemte oss egentlig for å slippe oss løs, liksom, når de fikk 2-1 da. Mm. Så jeg gikk på et sånt løp med backen, og det ga litt F, egentlig. Ja. Og så funket det da, til slutt. Men det var vel litt deilig her å få en uavgjort, var det ikke det? Jo, det var deilig. Det jo første match, og kjenne litt på gameplayet, og I tillegg til det så det jo Portugal som ligger på andre plass. Yes. Det danner jo et greit utgangspunkt I hvert fall. Ja. Nydelig, nydelig. Hvordan synes du dynamikken mellom deg og Magnus var I den matchen? Dårlig. Var det dårlig? Ja. Han var som, hva det som må terpes på? Nei, for eksempel det med å, man kan, altså hvis man ser ledig rom, så kan man bare løpe liksom med spilleren da, I stedet for å hele tiden slå barn en gang. Så, nei da, det egentlig mye som må fikses på, men jeg følte vi stod OK defensivt, egentlig. Det var jo en det virket som en vanskelig kamp for å være helt ærlig, så det jo deilig altså, å få det jo noen av verdens beste, men det burde vi også være. Og, godt å høre. Godt å høre, vennen min. Yes. Har du hvordan stemningen der inne for neste match? Jo, vi er spent og håper på en seier og litt bedre prestasjon denne gangen. Ja, vi får se. Nå det jo Danmark som skal spilles mot. Det jo gøy det, ikke det? Jo, alltid gøy å møte. Deilig. Lykke til! Takk. Det var Benjamin, folkens. Han har nettopp herjet mot Portugal. Ingen tap, og det det deilige. Kong Benjamin står på ryggen her, mens han trasker ut av rommet. Nei, det godt å høre chatten. Man from North. Ja, vi har representert flere land her, så... ok. Ok, ja, bra det, jeg får noen lyder på øret her, men det jo, jeg leser litt her og der. Så, men neste match skal spilles om 4 minutter. Det jeg kan informere om da, mens vi venter, det fordi jeg tror ikke lagoppstillingene klare for, jeg kan sjekke. Jeg kan se om Danmark registrert. De ikke kommet ut official line-up der, så da tar jeg ikke den ennå. Men Norge har 11 poeng. Vi kan ta en kjapp titt på tabellen, så har dere fått en frist I minne. Skal vi se her. Da gjør vi sånn her. Så får dere opp tabellen. Norge har da 11 poeng. Portugal med 8. Du ser at Danmark har kun fått kava til seg en seier. Nok har det ikke kommet resultatet her mellom Tyrkia og Danmark ennå. Men utgangspunktet for Danmark, I går var det en veldig, veldig jevn match. Så alle matchene har vært jevne. Så her det små marginer som har mye å si. Så vi får håpe at gutta har heller med seg. Det et seikt gameplay som disse her sa. Dere har jo merket på det selv iblant at det ikke top notch alltid. Så vi får håpe at men det jo likt for begge motstanderne. Danmark absolutt et lag som deilig å slå, for å si det mildt. Så vi får se hvordan det går her. Nå har dere I hvert fall fått tabellen foran dere. Så får vi se om Norge klarer å tukte seg med danskene. Jeg skal følge litt med her nå, se om jeg får line-up fra denne matchen.
Det er antageligvis klart nå i og med at jeg hører noe FIFA-lyd på øret her. Det er for Norge så er det Magnus som skal spille og Benjamin, så de stiller med samme duo som de spilte med i går. Danmark spiller med Klenke og Freddy. Og utifra det jeg husker, så var det her også samme duoen de møtte i går. Så her er utgangspunktet veldig likt som i går. Så får vi se om om Norge klarer å tukte seg mot danskene. Norge skal spille hvite drakter. Danmark skal spille i rød. Og kampen starter allerede nå. Så her blir det action, folkens. Og vi ser gutta gjør seg klare. Og matchen skal settes i gang. Det er ikke Ukraina vi spiller mot, chatten. Dette her er Danmark. Så de hadde valgt et litt annet valg der, så det er derfor jeg oppsummerte med det. Kom nå! Det stemmer. Marcuso spilte i går. Og der er Danmark farlig frem på allerede. Det stemmer, Hami. Det er bra du følger med. Kom igjen nå, Norge. Kan vi få det første målet? Her spilles ballen ut på vingen til Nkunku. Kan vi se det løpet da? Ja, prøver. Er bra spill der nå. Rett inn til... Oi. Da er det Garincha igjen som får lurt seg inn i rommet. Hvor feiringene stås i. Og det er 1-0 til Norge som første scoring. Det er deilig å se. Geilig å se. La oss nå prøve å slå danskene. Dette har vært fantastisk om vi hadde vist at vi er bedre enn danskene på nåværende tidspunkt. 1-0 står det altså til Norge allerede etter 5 minutter. Fantastisk. Bra spill ut på vingen der. Vi får det løpet Benjamin snakket om i denne lille korte intervjuet i seansen vi hadde med han. På vingen til Nkunku. Du ser danskene prøver på noe av det samme. Prøver å få et rom mellom. Vi har et Zidane-kort. Ingen dum variant det. Norge er gode til å forsvare seg, møter presset. I tillegg til det så har de, dekker de av de rommene de trenger. Nå kommer høyrekanten, som vanlig. Får den ballen inn i midten, men der er vi gode med Sabrotta. Her da, kan vi kontre den her da. Bruker tid i stedet, og det er smart. Det er smart fra Magnus, var det vel. Legger den ut til Mbappe. Prøver seg på et innlegg der, men den blir dessverre blokkert. Til Arnein, ut til Cruyff. Prøver seg på en frekk variant. Der er vi heldige som vi får det beinet på den, og det er deilig. Kunne fort blitt veldig, veldig farlig den der. Du ser at de prøvde seg på en farlig... her da. Ja, det er synd. Det er synd. Hadde vi fått en liten annen lokk på den, så tror jeg den her kunne endt i en helt annen mulighet. Det er friske takter gutta viser nå. De ser at denne kampen er litt annerledes. Det er litt mer frem og tilbake. Begge lag mye mer aggressiv. Får vi se. Der kommer Danmark på et farlig... Bruker kantene, kommer Arnein, og det er alltid farlig. Her er det Cruyff, og der er det scoring. Er litt heldig å få med seg den da. Ja. Det nye World Cup-kortet til Cruyff. Taper vi ballen der. Merkelig situasjon. Men der har vi, er Benjamin klar på den. Fokus, fokus, fokus. Helt riktig, Arka. Godt å se deg i chatten. Her da. Kom igjen nå. Dette er Danmark. Her skal det brennes. Her skal det fightes. Og det gjør det. Legges den ut til Sambrotta. Vi har vært lite på venstresiden.
Prøvd mye på høyresiden, jeg skjønner hvorfor. Det denne mappen som god å ha. Prøver vi å se litt til rom på venstresiden også. Det ikke blir så lett å lese hva vi gjør for noe. Her det Kai Walker. Kjører en ball roll. Kommer seg nesten forbi. Blank. Yaya Touré. Er God Account som spiller på. Der det R9 som kommer. R9. Det blir kanskje litt enkelt, men iblant så har man marginer på sin side der, så går den igjennom. Farlig. Danskene ikke glad i å utfordre. De prøver å få de enkle mulighetene. Bruker tid. Ser vi at Benjamin og Magnus påskrudd. Blokkerer rommene. Relativt enkelt. Så har vi Magnus som leser den med Gullit. Eller var det Benjamin? Samme det. Vi ser at de de liker høyresiden, disse her danskene også. Bruker tid. Prøver å få den inn da. Det farlig alltid når vi kommer ut på høyresiden, for nå det bare en passning unna. Men der vi gode til å forsvare den. Vi å vri spillet. Har vi sendt Kyle Walker på løp. Så nå åpner det seg rom andre steder. Men der vinner R9 den ballen lett. Dette kan bli farlig. Rett før pause. Vil danskene holde på ballen nå? Eller vil de gjennom? De prøver. Men det heller vi som kanskje tar ballen over her nå. Og eventuelt skårer på den her da. Det har vært deilig. Rett før pause. Kom igjen nå, gutta. En kunku. Ser Petter løpet til R9, og det får du til Mbappe, og det er et veldig nære forsøk der. Der kunne fort gått de nærmeste. Godkjent første omgang der. Veldig godkjent fra gutta. Da ser vi nå at danskene har hatt ball mest, men Norge har hatt flest avslutninger og flest expected mål. Og så det... Jeg sitter her, folkens, og jeg meget, meget spent på andre omgangen. 1-1. Det hadde vært deilig å slå danskene nå. Det hadde vært fantastisk. Så her må vi ha dere i chatten med oss også, så at jeg klarer å holde meg på stolen her. Panelet on point. Jeg snakker litt i leppet her nå, eller hva er det? På grunn av at jeg veldig spent for denne matchen her. Det alltid deilig å slå danskene. Så det hadde vært moro å se om vi klarte å snu den her nå. Vi skal få matchen her da. Skal vi se der. Da vi i gang med andre omgang. Danskene i røde drakter. Norge i hvite. 1-1. Og uavgjort mot Portugal. Kan vi da vinne denne kampen, så det jo meget godt utgangspunkt for de to siste matchene. Kom igjen nå. Forsvaret bra nå. Virker som at kommunikasjonen bedre enn matchen her. Danskene holder på ball. Prøver å se etter rom, men vi forsvarer det bra. Vi stenger av rom bra. Det litt farlig der. Har vi to på. Vi prøver å komme seg på ving, men det er offside. Det er offside. Det er offside. Det er nære. Men der holder Blank linja bra, heldigvis. Kom igjen nå, Norge. Dårlig touch.
Vi har spilt bra forsvar. Sleit jo mot Portugal. Portugal hadde mye ballen. Samme her, men vi forsvarer oss bra. Der da. Spilles kjapt og en nydelig springhopp fra keeper, og vi redder den. Deilig. Deilig. Da gjør vi sånn her i mellomtiden. Ok, chatten. Hva tenker vi? Hva tenker vi, chatten? Det er spennende. Det kan jeg i hvert fall si med en gang. Ser jo at gutta titter litt på analyse av, av scoringer og hva som eventuelt skjer. Det er jo viktig. De har jo denne tiden i pausene til å analysere siste gameplay. Og det her er litt av de tingene som skjer da, mens, mens man sitter på en, altså midt i en kamp. Det er rett og slett at de, de analyserer jobben de gjør underveis. Det er jo ikke kanskje forskjellen fra, fra oss som sitter hjemme i stua og kanskje ikke bryr oss veldig mye. Mye analysering, mye man kan gjøre annerledes. Og nå setter vi i gang siste del av denne kampen mellom Danmark og Norge. 1-1 står det. Svare på spørsmålet ditt, Arkan, så møter Norge Klenke og Freddy. Møtte Marcoso i går. Vinner vi ballen den? Nei, ja, det er nære at vi mister ballen. Kom igjen, Norge! Her må vi være i! Her må vi være i! Og det er vi! Avklarer vi den farlig? Den der kunne fort blitt veldig skjebensvangert. Så Danmark bruker ballen bra i laget hver gang nå. De er farlige. Vinner ballen høyt igjen med dette Nkunku-kortet. Five-star, five-star Nkunku. Som beste indreløperen på spillet. Ser vi at Norge har byttet på Liao. Altså et five-star-kort det også. Med eget rapp spiller. Rask. Der da. Vi snakker om Liao. Her står Benjamin og leker seg med Bilao og prøver å komme seg gjennom. Dessverre. Det var et friskt forsøk. Bare vi unngår å få inn i fleisen, også er jeg ganske god tro på at vi kan stjele denne seieren her. Så danskene spiller bra. Mye ekspassninger, leiter etter rom, kjører flotte finter med Mbappe. Her da. Leao. Fin ballroll fra Benjamin. Tipper den igjennom. Her er en vanskelig passning. Blir presset der. Nå er det farlig. Må vi passe på løpene. Og der skytes det i nærmeste. Prøver du nok til å green time med den. Fikk ikke det til. Uff, det er farlig nå. Prøver seg på finter etter finter. Men finner ikke rommet de trenger. Men det er godt for Norges del. Kom igjen nå, Norge. Kom igjen, Benjamin. Kom igjen, Magnus. Finner rommene nå. Prøver å få etablert angrep her nå. Her har vi Mbappe løp. Inn i offside. Gjelder å få de farlige løpene, sånn at det er vanskelig å forsvare seg her nå. Jeg synes Norge har vært flink til å bruke de sjansene de har fått. Nå er det et etablert angrep, og hver gang vi har klart å etablere, så har vi klart å få til noe. Føler det i hvert fall litt sånn ut. Men her blir det litt for enkelt å lese. Jeg regner med at Arkan som sitter hjemme her nå, han trigges nok litt i hendene her og får til å spille litt.
innkast. 80 sekunder. Pause. 82 minutter spilt altså chatten. Kan dette her ende I en seier? Eller det en ny uavgjort vi sikrer oss her nå da? Gjør det ikke noe dumt resultat det, for å si det mildt. Så gutta prater med Tilip Tangarasa, som hovedtrener for landslaget. Gir det innspill. Prøv å være flink med å endre scene når det gjøres siste taktiske endringer. Men der setter vi I gang siste del av matchen. 85 minutter spilt. Kan Norge lure seg til en seier her da? Davis. Leao. Så legger den inn til Benjamin. Kan vi legge den I mål da? Det gjør vi, og det Darn 9, og det fantastisk spill fra gutta. Deilig, der har vi kjempetålmodighet. Kjempetålmodighet inne I boksen. Der kunne man både skutt på første, andre, tredje og fjerde og femte, men vi skyter på åttende og skårer den. Fantastisk deilig. Vi skårer I det 88. Minutt. Det fantastisk fra boysa der. Herregud. Kan vi vinne den her da, kampen? Nei, kan vi vinne den kampen her også, chatten? Jeg har ikke mine tvil. Nå det bare å stå fast og bruke det lille defensive man har igjen. Vi har stått imot danskene fra starten. Slippet inn kun ett mål, selv om danskene har hatt mye ball. Og I tillegg til det, så skårer vi helt på slutten av matchen med en nydelig scoring med god tålmodighet. Det veldig bra. Veldig bra. Vi ser gutta fornøyde. Nå gjelder det bare å ha siste fokus. Pass på kickoff-klitsjen, ja. Godt innspill. Kom igjen nå. Danskene må score nå for å sikre seg nedhjort. Legger den lang til Davis. Kan vi vinne den her da? Farlig. Få den vekk da. Det gjør vi. Og der det scoring. Nei, det ikke scoring. Det seier til Norge. Og vi vinnet mot Danmark nok en gang I denne FIFA E-Nations play-in. Deilig seier. Kom nå, Danmark. Kom nå. Vi Norge, vi her. Vi her. Deilig. Deilig, deilig. Da det seier nok en gang mot danskene. Og vi har sikret oss nok en seier. Det vil si da at vi oppe på 1, 2, 3, 4, 12, 13, 14, 15 poeng. Nei, 12, 13, 14, 14 poeng. Uansett, vi har vunnet denne kampen. Det det vi trenger. Det ekstremt viktig seier. Her får vi skåringene I reprise, og det Norge som skårer først med Garincha. Vi går rundt på kantene. Tillit til det så danskene svarer nesten med en gang. Det litt klobb og bad. Få med seg ballen. Og så det et skudd fra Johan Kreuz med venstrebeinet. The five-star weak foot. Og så det scoring I 8. Se på det her, chatten. Se på det her. Her bruker vi tålmodighet. Kan vi skyte? Vi kan faktisk skyte på første der. Vi heldige at ikke Kunku går I veien. Og det scoring med Ronaldo. God tålmodighet fra gutta. Veldig bra. Veldig bra. Ja. Da gjør vi sånn her. Tusen takk for at dere med meg I chatten, at dere følger med og skriker ut. Det bare å bruke chatten. Jeg følger med så mye jeg kan. Men her det Benjamin og Magnus som skal ha en big clap på både høyre og venstre skulder for å slå Danmark nok en gang. To av to oppgjør. Det ingen dum presentasjon, for å si det sånn. Jeg bare skru ned litt der. Ok, da har vi litt tid før neste match. Og jeg vet ikke om det kanskje kommer inn en av gutta. Det kan hende, vi får se. Men I mellomtiden så kan jeg si at jeg har med meg noen premier her I dag. Og det disse her.
Det et Martin Ødegaard kort som du kan ha på veggen hjemme. Det du må gjøre å følge NFF e-fotball på Instagram. I tillegg til det så må du titte litt på den siste posten som Fredrik Reinholdt, som vår sosiale medieekspert, eller poster i hvert fall, har lagt ut. Der har vi også denne favoritten, som da Erling Haaland. Og det jeg har tenkt i chatten, i tillegg til... Oi, blås i de kortene her nå, for nå får vi inn... alle Norges Magnus. Skal vi se her da. Ta på det headsetet her. Sånn. Ja! Er ikke det deilig, eller? Jo, det sinnssykt deilig, ass. Men... Jeg synes egentlig ikke vi spiller en veldig god kamp. Nei, jeg ser Danmark har mye ball. Ja, men vi mister så mye oppbygging. Altså. Det burde ikke vært lov å vinne den kampen der egentlig. Men vi tar det. Vi kliniske når det gjelder oss. Ja, nei, jeg synes nå har vi hatt to matcher hvor vi har egentlig slitt litt. Mm. Og så får vi scoring på nesten alt vi prøver på. Iblant virker litt sånn. Ja, det synes jeg. Men helt ærlig, det jo litt, det ikke litt gameplay, litt seigt, det ikke det? Jo, det veldig. Men ja. Jeg vet ikke om dere kan se det, men vi verker det i hvert fall med hullet, for eksempel. Og på midten der, på bekkene, for eksempel, hvor vi føler at vi blir trappet. Vi blir helt låst, og vanligvis så går det an å gjøre en vending for å komme seg ut, men her må man bare tenke passninger, ass. Så, ja. Nei, det tar litt tid å adapte oss. Det ikke hardt, og det jo sånn at når dere trener tidligere på dagen her, så det jo sikkert bedre gameplay. Ja. Som en gang, og nå er det jo prime time. Så. Ja, du har jo flere grupper nå, ikke sant, som spiller samtidig, og flere bruker samme server og så videre. Men vi kan ikke bare skylle på gameplay, det er mye personlig feil også. Ja. Så. Det likt for begge lag, og her løper Benjamin inn her, og storfornøyd med... Der er kamera! Ja, bra. Og så ser du her, Kong Benjamin står på ryggen her. Kongen selv. Fy, ass. Hvis han kongen, du prinsen eller knekten? Nei, jeg bare meg selv, ass. Bra. Han får være hvem han vil. Hva det som viktig nå inn mot de siste oppgjørene? Egentlig bare få skapt litt mer generelt under hele kampen. Vi er liksom litt lavt på, da, skal man si det. Det er veldig lite som skjer i vår offensive del. Ja. Og vi mister mye ballen på vår egen banehalvdel, som egentlig vanligvis blir straffet, men vi har 4 poeng etter 2 kamper nå, og hvis vi klarer å stramme inn på det, så blir det bare bedre og bedre. Ja, dere har 14 poeng, og tabellen den ser fin ut enn så lenge. Mm. Mye kan skje på de siste 2 matchene, men så langt så er det vel veldig godkjent etter 2 seierkamper. Ja, det er mer enn godkjent. Ja, det er det. Vi kan ikke feire for tidlig, som sagt. Vi må bare kjøre på videre. Ja. Jeg tenker at chatten... Du får ikke løpe igjen, og du får ikke lov å kjøpe tulling, altså. Her ser du chatten, for den så du ikke tidligere. Shoutout til chatten, ass. Shoutout til chatten, og det er veldig kult at dere ser på. Og nå er det kun en ting som gjelder, det å kose seg resten av de 2 siste matchene. En liten pause nå for å... fokusere på... Jeg har bestilt kebab, nei. Neida, det blir i hvert fall en pause. Ja. Så er det kamp igjen etter den lille pausen vi får. Så kjører vi på oss. To siste innspurt. All lykke til, og chatten, skriv lykke til her nå. Og så tusen takk for intervju, my man. Og så får vi se hvem som spiller neste matchene. Ha bra. Ok, chatten, der fikk dere gode... Magnus inn her, han alltid like hyggelig når han på plass, og så fikk dere litt Benjamin også, så da må dere være fornøyd. Lykke til. Ja, men det fantastisk. Ok, da det kamp om, jeg skal dobbeltsjekke tidspunktet her, sånn at vi ikke tuller med for mye med dere her, men det kamp klokken 6 det ikke kamp. Det kamp klokken 18.40. Men det også en treningsmatch nå, men jeg vet ikke om vi skal se den. Okay, jeg bare kommuniserer litt med André Øspe, som leder for hele e-fotball. Nei, det er ok, nydelig.
Ok, greit. Da skal dere slippe å ha en veldig lang pause. Vi skal faktisk vise en liten treningskamp mot Finland. Fordi vi har jo også en tredje spiller. Vi har jo en Jonas som antagelig skal spille kamper han også. Så vi skal vise den matchen, men før den tid så tenkte jeg vi skulle ta en liten presentasjon av Jonas. Det hadde jo vært hyggelig, hadde ikke det chatten? Så det... Og mellomtiden, mens jeg driver og fikser her nå, så er det jo viktig at dere går inn på sosiale medier, ser den konkurransen som er der, og så skal vi få en liten, en liten video av Jonas her, tenkte jeg. Det rekker vi. Vi rekker en liten kjappen, det gjør vi. Vi gjør det. Så det gjør vi sånn. Mitt navn er Jonas Myhre Kristiansen, bedre kjent som Jonas MK. Jeg er 18 år, bor på Grorud. Jeg synes det er helt fantastisk å representere Norge under e-fotball. Fordi da føler jeg at jeg representerer et helt land, og at jeg har hele landet bak meg når jeg spiller. Min spillestil på FIFA er at jeg spiller ganske enkelt. Jeg gjør ikke så mange finter i boksen. Jeg liker å holde mye på ball før jeg kommer til boksen. Jeg liker å vente til jeg får den perfekte muligheten. Og i forsvar så er jeg veldig tålmodig. Jeg er ikke en som bare rusher inn på spilleren. Jeg liker å se litt hva han skal gjøre før jeg gjør mitt valg. Mine mål under denne sesongen av FIFA 23 er at jeg har lyst til å kvalifisere til ulike events, særlig da playoff til VM. Samtidig så har vi et landslag med en turnering som heter E-Nations, hvor alle de beste landene blir med. Der har jeg også veldig lyst til å delta. Og så har jeg som alltid lyst til å bli norgesmester. Det var Jonas som skal da antagelig spille neste oppgjør, men før den tid så skal vi få en liten treningskamp. Det er Finland mot Norge, som også er et veldig godt oppgjør. Det gir jo litt utgangspunkt, og da er det jo antagelig Jonas som skal varme opp der, pluss om det blir hans bror Magnus, eller om det blir Benjamin. Jeg tror det er, Jonas og Magnus som skal spille det i oppgjøret. Vi skal få igjen det. Det er i hvert fall Jerkos fra Finland, jeg, som er en av de brukerne som skal spille. Så skal vi få igjen den kampen, så har du noe fotball å se på her i tillegg. Godt å se at Dons er i chatten, Dead Power er her, hyggelig, hyggelig, og Fredrikstad er representert, og Båsi er her også i tillegg, i dag også, bra, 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 bra. Så hadde vi jo Arkan her, som er også en av landslagsspillerne, som jeg har blitt kjent med, både med, både med streams og gud vet hva, og pluss at jeg har vært her på landslagssamling før, og alle kjenner jo til han, så det er hyggelig å se at dere er på plass og backer gutta. Bruteren. Jeg skal ikke promotere podcasten min for mye. Men det er mulig at jeg hadde holdt på med det, men vi får se. Ok, den treningskampen bør være klar hvert øyeblikk. Skal vi se... Vi kan... Sånn. Kampen settes i gang for øyeblikk, og det er veldig tydelig på at det er en treningsmatch. Det skal jeg prøve å kommentere underveis også, at dere skjønner at det er en treningskamp, men det er mot Finland. Så får vi se. Kampen settes i gang i hvert fall hvert øyeblikk her. Da har han hatt en liten pause. I'll be back. FKS 2. True. Arkan er ikke ferdig. Han er ikke ferdig. Arkan er ikke ferdig. Men nå er det i hvert fall Jonas som skal varmes opp. Jeg ser at norske gutta er klare, så da venter vi egentlig bare på at finskene skal bli klare. Og det er en treningsmatch, så dere vet det. Så da får vi se her om den matchen kan settes i gang. Det hadde vært hyggelig. Kanskje vi skal høre på noen chillet tunes rundt om tiden. Må vi se her. Den for eksempel. Sånn. Ok, folkens. Dere som ikke har gjort det allerede, mens vi venter på den andre matchen, disse kortene her skal gis bort til jul, vet jeg i hvert fall.
Det et Haaland-kort, det et Ødegård-kort. Gå inn på sosiale medier, NFF e-fotball. Det noen som gira på å vinne i dag, eller? Da kunne jeg tatt en... jeg kunne kanskje gitt bort et Haaland-kort på streamen. Hadde ikke det vært nice, gutta? Da må dere være litt gira på det, da. Da må dere være litt gira på det. Skal vi ikke ha det gitt bort nå, på de som følger med her nå? Vamos! Vamos i chatten. Jeg ligger litt bak på chatten, men det sånn der. Signert? Nei, den ikke signert. Ikke signert. Ok, men da... Spør vi la på i veggen hjemme. Ok, da gir vi bort et Haaland-kort. Gir vi bort et Haaland-kort. Ødegård skal få lov å vente. Det kan dere vinne på Instagram. Et Haaland-kort. Ok, vi gjør det veldig enkelt. Mens vi venter på finskene. Jeg tror vi rekker å gi den bort nå. Gjør vi ikke det nå? Vi gir den bort nå. Nei, nå starter matchen da. Ok, jeg gir den ut etter Finland-kampen. Og da gir jeg instruksene. Så nå må dere følge med. Right? Så da ser vi på... riktig resultat mellom Norge og Finland! Riktig resultat mellom Norge og Finland! Ok? Riktig resultat mellom Norge og Finland. Kampen starter nå. Så det bare gjette. Ok? 7-1. matchen skal starte nå. Riktig resultat i den matchen vinner da et Haaland-kort. Ok? Discard. 3-1 Norge. Dere må huske å skrive hvilket lag, da. Sånn, debuck om Norge under 7-1. Og det de gjør da å kontakte oss. Jeg skal si det etterpå. Kampen starter nå. De driver å sette på innstillingen her, så da den i gang. Og den skal startes nå. Skal vi ha den, da. Sånn. Da det Jonas og... Magnus som skal spille denne matchen her, og det en treningskamp. Riktig resultat, så du med i... da vil du vinne et Haaland-kort. Hadde ikke det vært nice, chatten? Får vi se. Norge spiller da i røde drakter, og Finland i velkjente hvite med en blå strek på. Jeg vet ikke så mye om Finland sånn sett, men jeg så det var... her da. Farlig. Der vi ikke helt påskrudd. Men som sagt, Jonas skal jo varme opp her. Det jo en treningskamp. Men vi kan ikke bli gruset her, for nå gjetter vi. Ok, nå låser jeg gjettinga, by the way. Nå låser jeg gjettinga, by the way. Så Arkan hadde siste. Nidal hadde siste. 3-1. Hvis ingen har rett, så tar jeg bare en random trekning etterpå. Nidal har siste. 3-1 til Norge siste som meldt her. Arkan har selvtilliten på plass og velger at Finland skal vinne 3-1. Det må også være hyggelig på, veldig tydelig på at det en treningskamp, så dere som heter å komme til, så dette en treningsmatch. I påvente av de to siste kampene. Her da. Uff, det bra spilt av Finland. Frekke overstegsfinter. Vi skal også huske at grunnen til at vi spiller denne kampen her for å få i gang Jonas litt. Som dere fikk en liten intro på i stad. Liten spillerpresentasjon. 2-0. Her da! Det bra keeperflytt av Finland som gjør at Norge fortsatt ligger under 2-0 i denne kampen. Fine overstegsfinter før en green timer. Og hei hei Bredowski. Vinner vi den. Vi ser at kampene her spilles med litt høyere selvtillit, litt større risiko. Ikke så mye som står på spill her. Det jo derfor at gutta... Det jo viktig å få en oppvarming også på Jonas. Han har jo sittet der i kall og sett på de andre gutta. Prøver seg med finter. Utifra det jeg husker her nå, så det vel Jonas i sirkel, og så det Magnus i trekant, blå trekant, der altså.
Legges den tilbake. Finland har vært dødelig effektive. Og for dere som lurer, så dette en treningskamp mellom Finland og Norge. Vi skal spille to oppgjør til mot Tyrkia og Bosnia. Og det er jo en treningsmatch her, folkens. Det er ikke sånn at det her er nivået Norge. Nå varmer vi opp, ikke sant? Det er litt som hjemme. Man spiller alltid en kosekamp først, og så setter man seg inn i weekendligen. Er det ikke sånn, Arkan? Men vi ser at gutta begynner å bli varme nå. Det er bedre spill ut på banen her nå. Bruker Mappe inn til Nkunku. Lett lest av Bellingham. Et farlig kort der altså. Bellingham er en av disse nye Finems-kortene. Gikk sendt til Gullit. Der da. Er det offside? Det er det ikke. Prøver å lese keeper der, men finskene er flinke til å lese skudd i Norge nå. Vi har to muligheter som vi kanskje burde ha skårt på. Men finskene har vært flinke til å lese, og her er vi igjennom. Oh, bra lest. Der da. Her er det Jonas som prøver seg på en Trivella. Med en Mappe. Trivella er jo disse metaskuddene som nesten er mulig å forsvare seg mot, men FIFA har jo nerfet i deluxe, så der kommer et finesseskudd. Nå får jeg litt lyd på øret her at det er mulig at Tillip skal inn og hjelpe til i denne matchen. Nå tror vi til med alle mulige leger, og da er det 3-0 til Finland. Dette her er jo Arkan sin vei i chatten i hvert fall. Oi. Da ser jeg at det kommer noen hemmelige gjester inn her som drikker dere ser chatten. Men det er jeg trodde kanskje han skulle spille, men jeg får han heller inn her og skal kommentere litt. Skal vi se. Da har vi med oss, hvem har vi på øret her nå? Kan gjette. Skal vi få opp chat der, så du får sett litt på det også. Ja. Nå har vi fått oss inn en Tillip Tangarasa, og er du imponert over den treningskampen her, eller? Nå skal vi bare kose oss. Skal bare kose oss? Ja. Så det her er egentlig bare for en oppvarmingskamp, sånn at gutta holder seg varme. Ja. Jonas har jo ikke fått varme opp enda. Nei. Så det er greit for at han bare får en kamp. Det er jo ikke det varmeste rommet vi sitter på, eller? Det er ikke varmeste rommet, så jeg har jo en sånn der som Bao har lært meg. Ok, ja. En varmepute. Varmepute? Vi kan gjøre sånn kjapt da. Du kan vise det nå, for å vise den. Okay. Varmeputer. Ja. Ja. Er du fornøyd med gutta så langt, eller? Jeg er jo fornøyd. Ikke det selskapet det er, altså. Bare glem Finna. Ok. Vi gir det selvtillit. Jeg kjenner jo coachen dem også, så vi får gi dem litt boost. Ja, det er bra. Men det har jo vært to trange, harde oppgjør. Oi, der er det 4-0. Da tror jeg det er ingen som er riktig i chatten. Men da får du kanskje dele ut den her etterpå til den heldige chatten. Den ene kortet her. Vi har et fullt kort som vi skal gi bort. Hva var det folk gjetta? 3-1 gjetta Arkan til Finland. Nei. Så han var inne på noe, men de andre har bare gjetta Norges ære, tror jeg. Jeg tenker de som tippet Norge vinner med mest mål, fortjener. Ok, ja, men da kan det ende vi må ta han Bøk, da, som har veddet 21 til Norge. Ok, vi får se. Vi kan gjøre sånn her i mellomtida. Vi kan gjøre sånn, så da ser vi også i mellomtiden hvis vi venter her. Ja. Men til spørsmålet ditt, så er jeg jo veldig fornøyd ja. Med hvordan vi har fremstilt og mentaliteten vår. Og, ja. Man ser fra kampdag 1 til 2 nå, hvordan motstanderen har faktisk switchet. At de nå holder mye med ball, og de er redde oss.
Ja. De sykt redde også, det ser man på måten de spiller på. Mye ja. Possession. Så vi må være på hele veien. Vi har jo vært både heldige og gode i øyeblikket. Vi har jo, jeg har jo sittet her og tenkt dette her går ikke veien. Og så er det to sekunder senere så har vi fått to etablerte angrep, og så er det to mål. Mm. Det må du være fornøyd med, eller? Ja, vi har mål i oss. Mm. Og så er det noe med å klare å omstille, ikke sant? Det vi har slitt med er at vi har ikke klart å komme oss ut av presset til motstanderen. Mm. Siden de etablerer hele laget sitt på vår halvdel. Og så får ikke vi komme oss, og de to ved to så er det veldig vanskelig å komme seg ut av et press. Ja. Så med en gang vi kommer oss ut av presset, så er det mål. Ja. Så vi er dødelig effektive. Dødelig effektive? Det er litt sånn Drillo-style. Ja, inspirert av Drillo. Vi har jo Drillo litt rundt her på Ullevål også. Ja, det er litt Drillo her og der. Og så er det jo litt, de har jo sagt at det er litt sånn safe gameplay, så det er vanskelig å vende på midten og litt sånne ting, som de kanskje gjør mye ellers. Mm. Så, men vi er vel veldig fornøyde så langt. Ja, vi kan vel ikke klage. Nei. Fortsatt ubeseiret. Fortsatt ubeseiret? Ja. Uff. Men, nå må du hjelpe meg med en ting. Det rekker du, eller? Ja, det rekker jeg. Ja, for nå er det enda en treningskamp, skal vi se her, kanskje. Så det vi gjør nå, det er ingen som har det riktig. Mm. Så 50-0 Norge. Så det vi skal gjøre nå, det er at dere i chatten som er aktive nå, dere skal bare skrive Heia Norge. Hvis dere skriver nå Heia Norge i chatten, det kommer til å ta litt tid, for den ligger litt bak. Mm. Så skal du få lov å si stopp, og så skal vi trekke en vinner av dette kortet. Så er det bare å skrive Heia Norge en gang helst. Nei, la de spemme. De må spemme, fordi jeg er jo tregt til å si stopp, ikke sant? Ja. Bare spam dere som får ordne med dette her da. Ordne med det her. Okay. Rigg den til. Jeg er faktisk en tålmodig sjel. Stopp. Nei. Okay. Og du skulle gjøre sånn, men jeg tenkte jeg lar deg skrive nå, ja. Og så gjør jeg sånn her etterpå. Ok. Da skjønner jeg. Jeg tenkte du mente at du skulle stoppe de i spammingen. Ja, de må bare spamme i vei. Og så er det spennende med Singam her. Heia Norge, jeg gir dere et minutt tid til, så er vi good. Sånn at du får løpt bort der også hvis okay. Du må komme noen ord. Nei, jeg tror ikke du trenger meg mot Finland. Nei, det er sant, det så jeg jo. Ja. Men det kan du jo si da. De har jo blitt knust da med Finland med en gang du stakk. Ja. Hva betyr det? Det betyr at du gjør jo en hindindrades jobb. Eller at de gir meg selvtillit. Sånn at de vil ha med bare ja. Et hint. Ja. Ok, da gjør jeg sånn her. Da lukker du øynene. Ok. Og så kommer jeg til å bare ta den fra ett navn, og så jeg kommer til å bare dra den litt opp og ned. Ja. Og så kan du si stopp når du vil fra nå. Stopp. Det er feil, så der blir det den. Ok, det er greit, det tror jeg. Men det kan se ut som det er rigg da, siden det der er jo... Ja, men er det, da vinner ikke han. Da tar vi en gang til. Ja. Ok. Du må si stopp igjen da. Stopp. Eit! Da er vinneren en som var aktiv i chatten i går også, okay, så det er godt å se. Men vinneren av dette kortet er da Dons med G. Dons med G, altså D, Don, Z, Z, G. Det du gjør da, du sender en whisper til fotball Norge på Twitch. Sender du en whisper. Hvis ikke du vet hvordan du gjør det, så får du kontakt med deg på Instagram. Men der, ikke send noe i chatten. Du sender det direkte whisper til han. Og da vil han eventuelt be om det han trenger da, for å få sendt ut dette her. Heit. Så får du si fra Don, så du ikke finner veien til whisperen. Men det er veldig enkelt. Det var fin han i chatlisten, ellers kan du skrive slash whisper, og så den personen du skal prøve nå. Nydelig, gratulerer Don. Nå er Norge skort da. Norge har skort, skal vi bytte over her kanskje. Det er med høye matchlyd dem. Det er kanskje litt dumt, men det får vi kan gjøre snart altså. Nå skal du få lov å kommentere litt, Tilip. Ta kommentere litt ordentlig sånn som du... Nei, jeg er coach, jeg er ikke kommentator. Det må man prøve litt. Nei, det vil jeg ikke. Kom igjen til det. Fordi da blir det highlights på Twitch etterpå. Det er ikke bra. Jeg skjønner gutta. Ok, i hvert fall chatten, så dere klarer over dette, så er det en treningskamp mot Finland. Vi skal spille mot Tyrkia om ikke alt for lenge. Men vi trenger å varme opp Jonas litt også. Mm. Ja. Jonas er vel gul her. Siden Magnus er det at de styrer livet. Ja, så
Jonas er gul sirkel, og så er det trekant som er jo Magnus, ja. Jeg måtte bare se hvem som spilte, for gud, den ble bytta. Her da! Fin scoring, Tilip. Det er Mbappe, og det er 2-0. Her leder vi jo plutselig. Her leder vi. Hva har skjedd nå? Enkel ballbrudd, rett igjennom. Finne Arnein, mål. Enkel og greit. Ja, ja, ja. Se Benjamin kommer. Jeg tror han vil lyst til å ta over, ja. Se gutta gå rundt i jakker her og gud vet hva, fordi ja, det er kaldt. Kaldt her. Vi er i Norge. Jeg tror også at det er sånne temperaturjusteringer som gjøres på bygget, vil jeg tro, når det er kveldstid. For å spare strøm, jeg vet ikke. Nei. Hva er klokka egentlig? Den er 18.14, så du skal bare sitte her så lenge du gidder, ja. Og så kan du gå akkurat når du vil. Mm. Jeg skal holde deg litt med selskap. Nei, bra. Bra. Der har vi... Hva er liksom... hvilke tips er det du vil gi ut til de som ser på nå når det kommer til kompetente FIFA? Du er jo landslagsleder, du har vært i miljøet lengre enn mange av de chatten kanskje kan gå, jeg vet ikke. Ja. Forskjellen fra kompetitiv til vanlig er vel at man må være mye mer kynisk. Man kan til de der unødvendige fintene man gjør når man spiller for gøy. Ellers, ja. Det funker ikke så bra. Nei. Man kan ikke spamme finter. Det er jo en ting, og så er det noe med å aldri trekke ut forsvarsspillerne hvis ikke du må. Så spiller med lav risiko? Lav risiko bakover. Trekker du ut bekken, og de finner rommet bak, da skårer de ofte, ja. For eksempel. Så det er noe med å alltid holde forsvarslinja intakt. Ja. Så da vet jeg det at jeg kommer aldri til å bli god kompetitivt, i hvert fall. Ja, men det er jo akkurat det, ikke sant? Det er det fokuset i bakre del. Som ikke man ikke har hvis man ikke spiller komp. Ja. Det er nesten litt vanskelig for meg å ikke klare å kommentere det. Jeg bare snakker med deg. Nå er versene går her. Ja, vi kan jo bare snakke. Den vises nå, by the way. Og så er det den her som er... hvis vi skal bytte, sånn her. Da kan vi si her, ikke sant? Ja. Da vinker jeg. Sånn. Tilip, ja, med oss Tilip Tangarasa, landslagsleder for Norge. Sånn, ja. Det er altså ingen ser oss nå, de ser matchen. Ja. Så vi burde egentlig snakke om matchen. Ja, det er jo det som vises her nå. Men kanskje chatten har noen spørsmål til oss? Ja. Vet om de lurer på noe eller noe. Det er ikke ofte de får snakke med meg. Jeg er jo ikke så glad i å sitte her. Og nå er det jo sånn at det er ikke noe trekning på noe mer kort her i dag, men det er riktig som sier It's Norway. Det er nå kan scoringen bli korrekt. Nå ser jeg han har fått sendt. Det er bra. Da har vi den på plass. Ja, jeg tar plassen din snart, sier Arkan her. Ja, Arkan får bare komme hit. Han er glad i spotlyset. Ja, jeg har... Men jeg vet ikke om han har drivet med ørevoksgreier seg igjen da. Ørevoksgreier? Ja, han vet hva jeg mener. Ok, ok. Har du ikke sett den feiringen hans? Der han driver og vrir... Jo. Jo, men det, det kaller vi ørevoks. Åja. Broren min, Nidal er i chatten i hvert fall. Ingen spørsmål så langt, så det er etablerte navn, Nidal og Arkan, som... Men det er noe med hvis man ser på kampen her, da, så er det liksom noe å se på hvordan de styrer linja. Hvis det er på finne noe nå. Ikke sant? De trekker tilbake bekken der, hele veien. Hold i strukturen. Ja, for jeg vil jo ellers kanskje spamme sirkel iblant. Ja. Og gjør du det, så er du ferdig her, for å si det mildt. Ja, hvis du tar ikke runding, så er du borte. Ja. Hvis du ikke treffer, da. Som kanskje du er god på. Ja. Men du er i en pro-clubs liggende nå, da. Nei, det er en karriere der er haltende. Ja. Men finnene, de er jo veldig kjent for i pro-clubs-miljøet. Det skal de ha. Ja. Alle som spiller her nå er jo pro-clubs-stjerner også. Ja. De kommer jo fra pro-clubs-verden, så kanskje det er håp for deg også. Ja, vi får se en gang i fremtiden. Det som er viktig her i dag, det er jo det vi co-op. Og noe som er helt sikkert er at jeg aldri har noe annet å gjøre annet enn bak mikrofonen her å gjøre. Litt rann. Se, Benjamin står og tripper her. Kanskje han skal... Fint å si det kommentere. Det er bra vi koser oss litt også. Spør Benjamin om han savner... Vent da, vi kan bytte. Ja. Vi kan bytte kjapt her, så ser vi sånn. Ja, ser du. Sånn. Savner du Nidal? Nidal, min flotte mann. Jeg savner deg every day and every night. Oi, hver datt også.
Ja, der fikk du høre det, Nydal. Jeg savner deg. Tidlig på panelet i Klubb neste år. Det kommer nok aldri til å skje. Vi har jo en match som går her, en treningsmatch. Vi leder 2-1 mot Finland. Det er jo som sagt bare en oppvarmingsmatch hvor, hvor det er Jonas og Magnus som spiller. Da tenker jeg at vi skal kanskje spille av noen videoer, så skal jeg sende dere tilbake igjen. Yes. Tusen takk for at dere var her og holdt meg litt med selskap. Ja, stå på. Takk, takk. Ikke ta med headsetet. Det var gøy chatten, da fikk vi Tilip inn, da fikk Benjamin, da fikk vi en sånn mellomunderholdning. Det er jo koselig. Sant? Jeg sitter jo egentlig i en sånn kantina her, er det som ikke vet det. Men det er jo... Så det var rått, det var rått. Chatten, vi kan se litt av siste matchen, litt av siste delen her. Det er jo 2-2, vi må følge med litt grann. Men det er en treningskamp. Så vi kan jo sidekommentere litt her da. Og nå ser det ut som Jonas begynner å bli litt varmere, i og med at vi spiller mye, mye bedre mot Finland nå. Ja, helt ærlig, ikke følt med så mye. Men det har kanskje dere. Det er Jonas MK som spiller, ja. Helt riktig. Det er treningsmatch mot oppgjørende mot Tyrkia og Bosnia. Se som Finland sa her da, de er jo gjort det greit, skal vi se om vi kan ta og titte hvordan de ligger an hittil de. Sånn etableringsmessig, de har, de ligger faktisk på fjerdeplass i sin gruppe. Står i fare for å rykke ned da, i denne divisjonssystemet. Har hatt en seier, to uavgjort og tre tap, men har... Frankrike, Polen, Israel og Spania i sin gruppe. Så god motstand. Mens Norge da har 14 poeng. Like mange som Portugal, men Portugal har en kamp mer spilt. Det er jo viktig å komme på enten første eller andre plass for å få viktige FIFA-poeng inn mot denne kvalifiseringen. Ender man på de to siste plassene, så er det litt tragedie, for da rykker man ned. Og da er det enda, veien enda lengre for å eventuelt komme seg inn i FIFA Nations. Ser jeg at det er 60 minutter spilt, og Norge spiller 2-2. Og der prøver vi å tippe den over keeperen. Satser på at keeper rusher ut der. Godt forsøk. Ser jo det at vi prøver oss på litt mer varianter enn om det, også for å bli litt varm. Redd, og innøve ting og tang. Det er jo sånn at det er ikke sikkert at det er denne duoen som spiller neste kamp. Også litt roligere i kommenteringen nå. Prøver vi å gi nesten en straffespark til Finland her da. Ikke dumt heller. Da får man jo øvd seg på å slenge seg etterpå. Legges inn til Mbappe. Prøver seg på et frekt skudd. Da er denne nye dragfinta. Jeg vet ikke hva man kaller den en gang jeg nå, for den er jo helt uvirkelig. Det er Len frem og tilbake. Slags dragback-finte, er det ikke det? Norge, Finland, folkens. Neste match skal spilles, om ikke alt for lenge. Den skal spilles klokken 18.40. Så vet dere det. Er det jo greit at de får en liten treningsmatch, og dere har noe FIFA-innhold å se på i hvert fall. Så skal jeg få spilt av noen kule videoer etterpå i tillegg.
Men i mellomtiden så er det kult om dere går inn på dere som ikke vant da. Dere som ikke vant denne premien vi har, dere kan gå inn på Instagram. Så kan dere også være heldige og vinne sånn som Donsole. Flott, flott innlegg der fra Finland. Treffer Cruyff midt på hodeblasket. Ikke svært så mange innleggsmål enn i dette så langt. Så kanskje vi kan få litt av det mot for eksempel Tyrkia. Men det er jo det er som Tillip sa, man prøver jo å begrense marginene også. Så å spille enkelt og i tillegg ha et godt god plan for det man gjør. Så. Og der da, prøver å skru den inn. Frekt forsøk der fra finskene. Det er lyd og litt sånne ting i dag, chatten. Virker det å være greit? Det er ingen dum motstand dette her, det riktig det. Men det en treningsmatch, Bernt, så den prøver litt på litt forskjellige ting her. Det blir ikke det samme, det ikke den samme nerven i matchen, for å si det mildt. Savner Cam på kommentator. Og nå det... Det jo liksom ikke noe Cam på kommentatorene i VM, EM og matcher hjemme i TV-stua, eller? Det blir liksom litt feil. Oi! Her. Låses til ny corner. Bytter motstander, eller bytter spiller. Ligger faktisk cornerne med R9. Vi kan jo se Ronaldo nå da, i og med at Cristiano ikke på banen for noen av lagene. Det nesten litt tennisfotball her nå. Det nesten som på weekend league dette her. Du merker at begge motstandene prøver på ting de kanskje ikke vanligvis gjør hele tiden. Kan vi få en innødd variant her da? Det gjør vi. Inn på bakerste til Gullit. Green timer den. God redning fra Donnarumma. Ser også at gameplay ikke det raskeste her. Det seie vendinger. Vanskelig å spille. Der vi gjennom med R9. Kan vi score her da? Det tror jeg vi gjør. Kom igjen nå. Beveger keeper bra. Red timer den. Nei. Der blåses det av. Det 3-2 til Finland. Hva corneren jeg tenker å sette bet? Det er riktig. Ja, vi har dessverre ikke noe betting. Vi kommer ikke til å ha det, tror jeg. Ok, da gjør vi sånn her, chatten. Da kommer jeg til å gjøre sånn. Og så skruer vi ned den. Da det match klokken 18.40. Det drøye 10 minutter til. Nå har vi fått inn Tillip. Vi har fått inn Benjamin. Gutta gjør seg klare. Vi skal spille mot Tyrkia. Som vi spilte uavgjort mot i går. Det det tredje beste laget i gruppa. Så det jeg tenker å gjøre nå, det slett å gi dere noe å kose dere med. Og det vi kan spille av denne videoen. Den fin, skal vi se. Vi tar den her. Den flott. Det furet langt og værbitt landet vårt. Uregjerlig og forblåst reiser det seg fra havet og gir ly til oss trassige sjeler som klynger oss sammen her oppe i viker og bukter, fjell og daler. Her temmer vi landet, står imot stormen og bygger selvbilde og lagånd gjennom samhold, fellesskap, sorg og glede. Det her ballen begynner å rulle. Det her de første spark tas og grunnlaget legges. Våre guttepjokk og en småjente lærer seg kunsten å motta og effekten av å sende ballen videre. Først forsiktig. Nølende. Litt motvillig. Så selvsikkert og trygt, til bevegelsen framstår som en, vokser sammen med andre og brer seg videre til den topper seg som en bølge som samler det hele.
og gir oss navnet vi elsker. Norge. Norge stemmer vi i. Ikke fordi vi tror vi best og kan overvinne alle. Dit det langt. Og kanskje klarer vi det aldri. Men troen og håpet kan ingen ta fra oss. Og motet til å stå ham av, slik vi alltid har gjort, selv i nedlag og motgang. Vi kommer alltid tilbake, som sol etter regn, og støtter trofast dem som kjemper for oss. Fordi vi elsker landet vårt, og vi elsker fotball. Norge! On a eu totalement une moitié de prolongation dominée par l'équipe de France. Attention parce qu'il est passé ici. Et ça fait 4-3. Match avec Elune aussi. Si ça va en France, ça fera victoire. Victoire norvégienne. Den var der nemlig Messi, og så står det 1-0 til nordmændene.
Da vi tilbake fra studio, holdt jeg på å si. Mitt navn panelet, eller Vegard, som mitt eget navn. Da skal det spilles A-Nations. Jeg liker å ha denne bakgrunnen, jeg. Jeg vet ikke med den chatten, men jeg synes det koselig. Har det vært et grei oppgjør så langt? Vi har spilt gode kamper mot Danmark og Portugal, som har endt i henholdsvis uavgjort og seier. Vi kan jo ta en titt på tabellen, sånn at dere har den foran dere, sånn dere vet hvordan vi ligger an så langt. Så hvis vi bare gjør sånn her nå, så skal vi få opp tabellen. Jeg styrer jo teknikken her samtidig som jeg holder på her, så det ikke like lett. Men litt kontroll har jeg, så da skal jeg vise dere litt av tabellen. Vi ligger på topp, det vil si da at vi har 4 seire, 2 uavgjort, og har skåret 12 mål, 14 poeng så langt. Vi skal spille da 2 kamper mot Tyrkia og Bosnia. Og vi spilte forrige match mot Danmark, som vi da slo. Nå har vi slått dem 2-2 oppgjør, som sterkt i seg selv. Portugal, som dere ser, har like mange poeng, men de har da spilt en kamp mer. Og Norge skal da spille mot Tyrkia. Den kampen som dere ser skal spilles 18.40, så ikke mange minuttene til det. Og Bosnia spiller nå mot Danmark, som da 0-0, så vidt jeg vet. Så det vi tenkte jeg skulle gjøre nå, det var å kanskje forklare litt. Da har det jo vært sånn at det har vært Jonas som har varmet opp litt her. Så hvis dere som var litt forvirret om at Norge ble knust av Finland, så ble vi altså ikke det. Det som var greiene var at det var en slags oppvarmingskamp for Jonas, som har sittet egentlig og kanskje vært litt kald. Ikke å heller støtte gutta, stått litt bak og skrike litt, eller snakke med Tilip. Hvem vet. Det i hvert fall, jeg vel ganske sikker på at det Jonas som spiller denne matchen. Han spilte begge matchene i de 2 siste kampene i går. Og vi skal ikke se bort ifra at det han som kommer til å spille den matchen. Den kampen skal spilles nå om en 3 minutter tid. Så da tenkte jeg egentlig vi kunne ta og så spille av en liten portrettvideo av Jonas, sånn at dere blir litt kjent med han. Da gjør vi bare sånn her. Mitt navn Jonas Myhre Kristiansen, bedre kjent som Jonas MK. Jeg 18 år, bor på Grorud. Jeg synes det helt fantastisk å representere Norge under e-fotball. Fordi da føler jeg at jeg representerer et helt land, og at jeg har hele landet bak meg når jeg spiller. Min spillestil på FIFA at jeg spiller ganske enkelt. Jeg gjør ikke så mange finter i boksen. Jeg liker å holde mye på ball før jeg kommer til boksen. Jeg liker å vente til jeg får den perfekte muligheten. Og i forsvar så jeg veldig tålmodig. Jeg ikke en som bare rusher inn på spilleren. Jeg liker å se litt hva han skal gjøre før jeg gjør mitt valg. Mine mål under denne sesongen av FIFA 23 at jeg har lyst til å kvalifisere til ulike events, særlig da playoff til VM. Samtidig så har vi et landslag med en turnering som heter E-Nations, hvor alle de beste landene blir med. Der har jeg også veldig lyst til å delta. Og så har jeg som alltid lyst til å bli norgesmester. Det var Jonas som skal spille dette oppgjøret. Og det nok Benjamin som du skriver av, men som skal spille det andre. Jeg skal se om det offisielt før jeg uttaler meg om det. Det riktig. Det Jonas og Benjamin som skal spille mot Berk og KTZN-91. Og hvis jeg titter litt på spillerne der nå, skal jeg se om de har noe. Spiller i hvert fall på Galatasaray, så jeg 19 år. Og oppgjøret mot Tyrkia i går, som endte da 2-2. Der var det akkurat samme motstand, så da spiller vi mot ettersett samme motstand som vi gjorde i går. Så ikke noe nytt der. Vi spilte også med Benjamin og Jonas i det oppgjøret. Så da blir det en slags reprise av oppgjøret som endte 2-2 i går altså.
Da kommer kampen til å settes i gang hvert øyeblikk her. Jeg ser at gutta våre er klare, som sitter og venter på invite fra Tyrkia. Eller at de skal godkjenne vår invite. Så får vi se om den kampen settes i gang hvert øyeblikk her nå. Jeg driver litt og tytter litt på lyd og litt sånne ting, så dere får bare skrike ut. Jeg driver og justerer litt, så hvis det for krise, så ordner det seg. Matchen skal få settes i gang hvert øyeblikk nå, så jeg vil se i chatten, er dere klare eller? Er dere klare, dere i chatten? Få litt hype her, heia Norge, et eller annet. Må få vite at dere lever her. Og jeg vet at det er, nå er det jo gode 20 minutter til noe FIFA-content ellers også, så det er jo god tid nå å sette seg ned og titte litt på denne matchen. Ja da, det er godt å se, det er bra bossy. Ok, da er det Norge i røde drakter, og så er det Tyrkia i svarte drakter. Nå skal vi få satt over til den kampen også. Og så er det Benjamin og Jonas MK som spiller den kampen. Nå er det seriøsiteten skal frem. Og vi ser da om vi klarer å tukte tyrkerne. Vi kommer i angrep med en gang. Det er fint til R9, prøver å komme seg inn i midten der. Ser også at tyrkerne har kappet det via, et kort vi ikke har sett ennå. Det er jo kanskje en av de beste venstrebekkene, spilles ballen ut. Jeg vil tro at tyrkerne skal gjøre små endringer. Du så det trykket på start med en gang, det er sikkert for å sjekke over kontrollinnstillinger og litt sånne ting. Ser også at våre gutter tar en titt og ser gjennom at alle innstillingene er riktige. Det er jo sånn at, der så du, Rystick Switching, den var på Adaptive. Det er jo mange som liker å ha den på den gode gamle Classic-en. Jeg skjønner jo hvorfor. Så det her er sånne ting som kan skje da når man bytter spillere og venter litt. Det er jo at noen av innstillingene har blitt annerledes. Men vi skal få i matchen. Det er Norge mot Tyrkia altså. Vi ligger på tabelltopp, og så Tyrkia er en god nasjon, og jeg vil si at alle gruppekampene i dette her i FIFA E-Nation så langt har vi spilt veldig jevnt. Det har ikke vært noen kamper hvor vi virkelig har dominert. Så vi får håpe at gutta har marginene på sin side her også. Her da. Norge i røde drakter. Kjente hvite shortser og blå strømper. Der da, R9 gjennom. Ser jo altså at det er Desai som stopper via blank. Kanskje noen ganger er det svakheten bak enkelte lag, er at de kanskje ikke har vært så heldige med valgene, eller at det er en spiller de har brukt mye. Så de bruker en bappe på venstre kant, har Pelé. Her legges den inn en farlig passning der da. Men den har vi god kontroll på med store blank. Se her da. Ja, her skårer Tyrkia. Får de marginene på sin side. Her fint spill av Tyrkia, og så får de første målet. Hvis jeg husker riktig, så ledet vi 1-0 i går også. Litt usikker. Jeg tror kanskje det var boss. Ja, det stemmer. Jeg tror vi ledet 1-0 kjapt der på Tyrkia sist. Vi ledet 2-0. Er det nå da vi skal komme tilbake her da? Kom igjennom Norge.
Det er nære. Veldig nære der at vi skårer. Legges den ut til Captivia. Inn til Gullit. Tilbake igjen. Prøver å finne rom her da. Kommer et langskudd. Mer og mer innlegg, sier Berndt her. Det har ikke vært magien det inn så lenge. Vi har prøvd å komme ut på kantene, og så har vi fått den hardt inn foran keeper. Og det ser ut som vi kanskje klarer å få til nå også. Her da. Så tror jeg han prøver å spille den til Nkunku, men får dessverre lokk på Jaja inn i boksen der da. Her da, farlig nå, frem på nå, tyrkerne kommer inn på kanten, og det er en god takling fra Virgil. Jeg tror det er målforskjell først og fremst. Og så er det vel innbyrdes etterpå, vil jeg tro. Mulig at Østbø kan dobbeltsjekke det. Men jeg er ganske sikker på at det er det. Vi får se. Der da. Ronaldo. Skårer vi. Deilig, deilig. Innbyrdes oppgjør. Nei, da fikk vi klargjørelse i det. Da er det greit, Kvål. Godt av deg chatten, og der er scoring 1-1. Står det da? Sui! Da har vi det vi trengte, og det var en utligning før pause. Fantastisk. Jeg synes vi har spilt greit et oppgjøret. Vi fikk en liten spilles det rundt boksen, prøver å finne rom med Neymar. Så forskjellen mellom Norge og Tyrkia er at de bruker jo Mbappe på venstre side. Mens Norge bruker da Mbappe på høyre side. Og det lykkes de bra med. Ser jo at noe av planen til begge lagene er jo nettopp å få ballen ut på ving. Bruke Mbappe. Skuddfinter. I ballen til Gullit. Fine redninger. Tilbake til Jaja. Her da. Der skytes det. Prøver seg på en variant der. Det er en... kunne gått veien, men... det var et svagt skudd. Spilles det raskt fra tyrkerne. Nå er det farlig, for nå er Ronaldo inne i boksen, og der er det et reverse elastico før han avslutter i motsatt hjørne. Det er en rundingsbøye der. Norge. Fin scoring fra tyrkerne, og da er det dessverre 2-1 til Tyrkia. Sa jo det i går at tyrkerne var gode. Vi ledet 2-0 over de i går, og da tok de oss igjen. 2-2. Altså dette oppgjøret her da. Vi kan få en scoring nå før pausa. Det var deilig. Kom igjen nå, Norge. Her da. Kommer vi med R9. Der er Garincha igjen nå. Og det er nesten at vi får en utvikling. Da spilles ballen ut. Og vi har et fint oppgjør. Fint oppgjør hvor Norge ligger dessverre under 2-1. Enn så lenge. Da kan vi gjøre sånn her. Ja, chatten, hva tenker vi? Vi er nødt til å score nå. Vi ligger fortsatt greit an i gruppa, men det hadde vært veldig deilig å få minst en uavgjort mot Tyrkia. For da er utgangspunktet veldig bra inn mot Bosnia-kampen. Vi vet jo det at vi har et jagende Portugal. Det hadde vært veldig deilig å ende over tabellen enn Portugal er, og er på tabelltopp. Men igjen, vi har spilt bra gjennom hele mesterskapet. Nå gjøres det små taktiske endringer.
Så får vi se om gutta er klare til å snu dette oppgjøret til en seier eller en uavgjort. Da setter vi i gang andre omgang. 2-1 til Tyrkia. Spiller ball ut på vingen. Vi vinner den. Kom igjen nå, Mbappe. Her er Jonas som har Mbappe der til Benjamin. Vi vet han glad i ballroll-scoop. Legges den til Militao, hva sier jeg her nå? Leao som har kommet inn. Leao altså. Dette Finam-kortet som har 5-star. Sendt til en Kunku inn i midten. Nå synes jeg vi er mye friskere enn vi var i første omgangen. Skal også huske at dette er første kampen de spiller sammen som duo i dag, Benjamin og Jonas. Og der legges den til R9. Er dette scoringen vi skal ha da? Det er straffespark. Der er det straffespark, og det er Eder Militao som ikke er helt med på svingene til R9. Sette denne da, gutta. Da er det, bytter vi til R9. Hvor legger vi den ballen da? Den legges i hjørnet, og det er kaldt og rolig. Her er det 2-2, folkens. Samme resultat som i går. Vi har fått mål i denne matchen. Det har ikke vært et kjedelig oppgjør, for å si det mildt. Deilig. Kom nå. Iskald. Og farlig tilbake til keeper der. Spilles den inn til Mbappe på kanten. Det er ofte vi ser dette mønstret hvor vi prøver å få det ut på vingene. Og så har vi dette løpet inn da. Der da, Mbappe er igjennom, men velger å ro ned. Det er smart. Spilles den til Gullit. Og her da, farlig. Pass på å justere keeperen nå, for nå spilles den inn i midten. Den vinner vi lett med Van Dijk. Og her er det Benjamin som turer fremover. Her da. Den inn til Leao. Der er det nesten. Og da flytter tyrkerne bra keeperen. Får Reinholten bak kontroll neste match? Nei. Jeg tror vi har de rette folkene bak spakene. Det er ganske sikkert også. Reinholdt har mer enn nok med å sørge for at dere har nok content på vår Instagram-konto og Twitter-kanal. Gjøres det små justeringer. Vi ser at gutta har litt diskusjon mellom hverandre. Fokuserer dypt her. Det er jo viktig. Og et uavgjort resultat her, eller en seier mot Tyrkia, det er jo, hadde jo vært fantastisk. Vi får se da, vi har noen cornervarianter å by på. Det har vi, og det er skru, og det er nesten at den går inn. Prøver seg på en ball roll scoop, men får heller en vanlig skuddfinte. Det er jo det som Benjamin har sagt her, er at han har reaksjonene er treigere enn vanlig. Det er ikke det raskeste FIFA som man er vant til. Men det er jo likt for begge motstandere. Uff, prøver seg på en Trivella der, får en bedtime. Det er jo kanskje en fordel også at reaksjonen ikke er på plass på tyrkerne heller. For denne der kunne vært fort vært farlig hvis han hadde fått en green time. Og der mister vi ballen igjen. Og dette her, Magnus snakket om at det er vanskelig å spille seg ut iblant. Men nå. Vi ser mønsterne som de norske spillerne bruker. Det er mye ut på høyre side. Prøv å få dobbelt opp på kant. Og så gjøre det vanskelig for motstanderen å sperre av.
Ja, Tyrkia farlig frem på nå. Har fått dobblet opp på ving. Dette kan fort bli farlig. Jeg vet jo det at hvis vi vinner denne kampen, så er vi gruppevinner allerede. Det hadde vært fantastisk. Da er det null press i siste kamp. Og her er vi gjennom med Leao til Gullit. Prøver seg på en firkant variant. Ja, nesten. Og en seier her hadde jo hjulpet veldig på... Da slipper vi en nervepirrende Bosnia-kamp. Og den her er nesten at den går inn. Det så litt sånn ut. Da tror jeg at de hadde tatt hatten og gått der. Jeg så jo en sånn variant forrige play-in jeg var på, eller Nations. Gullit som bare skårte fra en helt umulig vinkel. Her da, kan vi etablere noe på kanten, og da det gjør vi, og det er fine ball rolls fra Benjamin, og der er lo, det er pent, det er pent, det er scoops etter scoops etter scoops, og så er det nesten. Fantastisk. Får vi jo se da, og da vinner vi ballen høyt, og det er Gullit. Kan vi lure da, det gjør vi, og det gjør vi, og det er fin scoring, og det er en nydelig ballvinn fra Gullit, som legger ballen rett til Jonas, som legger den i krysset med R9. Fantastisk avslutning, og der leder vi 3-2 mot Tyrkia. Og det er enda bedre utgangspunkt enn i går, for da ledet vi 2-0. Nå er det vi som leder. Nå er det vi som leder mot tyrkerne. Oi, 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 chatten. Kan vi bli gruppevinner her altså? Ut fra det jeg har fått opplysninger om, ut fra det jeg har sett, så blir vi gruppevinner med seier her. Det hadde vært fantastisk før siste match. Det er så viktig. Ja, ja, Petter. Dette her kan gå veien. Kom igjen nå, Norge. Kom igjen, Benjamin. Kom igjen, Jonas. Hadde vært fantastisk å gå på gruppevinner. En kamp før slutten her, holdt jeg på å si. Vi ser gutta er svette i pannelusken og er klare for siste del av denne kampen. Vi holdt unna mot Danmark. Kan vi nå holde unna mot Tyrkia? Legger den ballen ut på ving. Prøver å true bakrom med R9. Åpner opp rommet de trenger for å bla seg igjen i Norge. Og det gjør de her da med to faktisk. Skyter den i stolpen. Eilig. Er nesten der at de skårer, men det gjør de ikke. Kom igjen nå, Norge. Vi må holde unna nå da. Dette klarer vi. Kom igjen, Norge. Mbappe bruker tid. Oi, her er vi heldige, altså, chatten. At vi klarer å slå tyrkerne her, det er ikke mulig, for nå er vi gjennom med R9. Nå takler tyrkerne og bruker tid. Ball og scooper, og så er det scoring, og det er vakkert. Da er det 4-2 til Norge. Er vi da gruppevinnere? Det er vi nok. Fantastisk. Kontring der, etter et to skjøyt i stolpen, eller tyrkerne skjøyt i stolpen, og så får vi kontringen vi trenger og vinner denne matchen, og vi ser gutta er tydelig fornøyde. Fantastisk! Akkurat det vi trengte. 4-2 altså. Her får vi kontringen, og vi vinner denne matchen. Åh, der da! Ja. Der sa jeg at vi vinner kampen, men det er jo ikke avgjort dette her. Men klokka tikker. Dette her er nok avgjort. Vi ser jo keeperen er til og med opp her. Det er Donnarumma mot Donnarumma få seg et mål her da. Får vi se. Prøver å treffe Donnarumma. Det er scoring. 4-3. Men nå skal dommeren blåse av. Og det gjør han. Og vi vinner 4-3 over Tyrkia. Det er fantastisk. Av gutta bak spakene. Norge har vunnet mot Tyrkia. Og utifra mine beregninger så skal vi være på tabellet. Og jeg ser første scoring fra R9. En fin scoring. Og så får vi straffeskåringen. Og så er det den her da. Vinner vi ballen høyt. Legger den til Ronaldo. Og så er det bare
på første i motsatt kryss. Og så er det denne kort. Se på her, se på skupene, se på skupene. Og så legger vi den frem og tilbake til, ja, og så er det scoring. Nydelig, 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 nydelig. Det er fantastisk, fantastisk leking fra gutta boys. Hva tenker vi i chatten? Hva tenker vi? Let's go, gratulerer, bra spilt. Bosnia siste, de har ett poeng. Ja, men Bosnia var gode, de er gode til å score mål. Jeg vet ikke hvor sånn selvtillit de har. Men utifra det jeg kan se på tabellen nå, vi skal dobbeltsjekke tabellen nå, men hvis jeg gjør sånn her nå, skal få opp tabellen også. Men resultatene skal jo selvfølgelig inn her da. Men utifra det jeg kan se, så er Norge videre, eller Norge er nummer 1. Det vil si da at de får de poengene de skal ha. Og utifra tabellen da, så vil de få de poengene de trenger for å komme seg videre i Nation Plays. Det er jo sånne poengsystem som gjør at du får noen poeng, for de endte på topp, og de endte ikke i bunn. Så da hadde de endt i bunn, så hadde de rykket ned en divisjon, og da er veien enda hardere opp for å komme seg videre i Nations. Ok, da er det sånn at jeg skal se om jeg får opp tabellen her da. Se om de oppdaterer seg. Den er ikke oppdatert enda. Nydelig, altså. Vi får se om vi får inn noen gutter på intervju. Det skal spilles en match allerede nå straks. Så jeg regner ikke med at vi får inn noen her. Men vi får se. Det er ikke umulig. Vi skal spille da mot Bosnia om ikke alt for lenge. Den skal spilles klokken 19.10. Så her er det bare å henge med. Men utifra det jeg ser nå, så er vi sikret tabelltopp, og det vil da si at vi er vinnere av denne gruppen og får de FIFA-poengene vi trenger for å sikre oss et videre spill mot A-Nations. Få inn Mbappe 94. Ja, han har blitt sluppet, tror jeg. Vi får se. Jeg tror ikke det er lov, dessverre. Det er allerede satt opp. Måtte ha packet han, men disse kontoene er satt. Det kunne vært noe det. Hva får vinneren? Altså, når hele A-Nations er ferdigspilt, dette er jo en første del av A-Nations, så er vel premiepotten på hele 4 millioner kroner. I en total premiepott. Men det er ikke noe som deles ut i dag, det er senere. Men vi venter litt på tabellen. Jeg har lyst til å vise den frem til dere. Skal vi se om den blir oppdatert. Det er den ikke. Så får vi se. Men vi skal spille mot Bosnia også. Det er en kampresultat vi bør vinne. Men vi skal huske at vi sleit mot Bosnia i går. Men nå er det jo lite press på gutta, om vi i så fall er gruppevinner allerede. Men jeg vil gjerne ha det svart på hvitt. Det regner jeg med dere vil ha også. Ja. Da fikk vi en spennende match hvor vi skårer på en brytning av Gullit. Og så er det en flott, flott pasning der til R9 hvor på første gikk motsatt kryss. Det er ikke lett å utføre for de sånn. Det der har jeg gjort mange ganger, og det har gått til dundas nesten hver eneste gang. At han heldig at det ikke skyter nærmest der også er ganske, ganske bra. Da er tabellen oppdatert, og vi er da gruppevinnere. Da skal jeg få vise deg det i chatten, sånn at dere ser hvordan dette her har gått. Sånn, da har dere gruppen foran dere. Da ser dere Norge har endt på en førsteplass. Vi kan da ikke bli gått forbi av Portugal, rett og slett for at vi har de på innbyrdes oppgjør. Så uansett hvordan det ender mellom Bosnia og Norge, så er vi gruppen. Dette er noe vi ikke har sett i fotball, i vanlig fotball, fordi der er det alltid sånn at alt avgjør siste match. Men her har gutta prestert ekstremt bra. Har vunnet 5 matcher, 2 uavgjort og 0 tap. Hadde jo vært deilig å slå Bosnia nå også, sånn at vi går gjennom dette gruppespillet uten tap. Hadde jo vært en prestasjon i seg selv. Tyrkia ender antageligvis, ja, det er Danmark da, som kan ende på
Spørs litt hvordan det har gått mellom Norge og nei, Tyrkia og Danmark. Jeg tror det avgjort, ja. Jeg vet ikke. Vi får se. Tyrkia møter i hvert fall Portugals kamp. Vi møter Bosnia. Den skal spilles hvert øyeblikk om 5 minutter. Så har dere fått den gruppa der også. Så håper jeg dere har nytet sendingen så langt. Det er jo bare å følge oss på alle sosiale medier. Vi har gitt bort ett Haaland-kort i dag. Dette ser sånn ut. Vi skal gi ut fler, men det er på våre sosiale medier. Og der er det blant annet også muligheten til å vinne et Martin Ødegaard-kort, som jeg ville gjerne hatt på veggen hjemme. Det er jo en veldig kul julegave å få fra NFF. Er dere ikke enig? Er dere ikke enig? Ja, ja, får vi spille første weekending på lenge. Lykke til. Lykke til, Hami. Kan spillerne velge fritt av spillere? De spiller på såkalte God Accounts. Det vil si da at de spiller med utvalg alle spillerne, men før dette, hvis jeg kaller det mesterskapet, så gikk de gjennom en draft hvor de fikk velge tre spillere som de måtte ha, og så fikk de velge en prioliste av spillere. Og da valgte Norge R9, Gullit og Mbappe som sin prioliste, mens på disse neste picksa så var det Yaya, Toré, Virgil, Garincha og Kyle Walker. Det var de som de endte med i hvert fall. Så de har tilgang til alle spillerne i spillet, men det er en litt forskjell på de forskjellige lagene. Nå ser jeg at Norge gjør seg klare mot siste kamp, og de skal møte da Bosnia. Kjenner igjen en av navnene som er Ermin. Og det er Norge som skal spille med Benjamin og Jonas nok en gang. Og så møter de M1R33M og Ermin Yamak. Og utifra det jeg vet så er Tariq, heter han vel, M1, han heter Tariq. Og han spiller på Rajosa et eller annet i Bosnia. Så får vi bare se hvordan dette går. Det er samme... Jeg kan se om det er den samme duoen som de møtte i går. Og det oppgjøret i går endte da 3-2 til Norge. Og det er samme kombinasjon av spillere. Så blir det en revansj her nå da. Men Bosnia var gode. De var gode til å score mål. Så du skal ikke ta Bosnia på... Bosnia for enkelt, holdt jeg på å si. Men utifra tabellen sin del så har det ikke noe å si, men det hadde vært deilig å gå gjennom UB-seiret. Hadde jo vært fantastisk. Heia Norge. Her er noen i chatten her som heier på Norge. Da er det på tide. Og hvis de i tillegg til dere heier ekstra på Norge, at dere har lyst på Ødegaard-kort eller Martin Ødegaard-kort som dere ga på veggen hjemme, eller gaming i setupet, så er det bare å gå inn på NFF fotball, så er det Fredrik Reinholdt som har lagt ut en konkurranse der, hvor de kortene deles ut på selveste julaften, om ikke helt tar feil. Så får vi se om Norge klarer å tukte. Nå er kampen skal settes i gang om en 2 minutters tid, så vi får se her da. Hvordan vinner man? Da går du inn på Instagramen, så tar du det derfra. Inn på Instagram, så får du vite litt mer om den. I mellomtiden, mens vi venter, så kan vi spille av en liten snutt her. Tenk det er et greit utgangspunkt. Hjørnes parke! Minutes intensives de possession là sur on a eu totalement une moitié de prolongation dominée par l'équipe de France. Attention parce qu'il est passé ici et ça fait 4-3 avec El Younoussi aussi. Si ça va en France, ça fera victoire. Victoire norvégienne. Ja, där kom den. Oh, det är en vacker
skåring av Wikstad. De raske vendingene, det han Norges. Nå se da! Det nydelig av Morgan Røsjø som får den viktige første skåringen. Å, for en spill. Den vinner vi. Den minuten av, og så kommer den. Ser vi gutta gjør seg klare til siste oppgjør, og det Norge mot Bosnia. Bosnia skal da spille i hvite drakter, mens Bosnia skal spille i rød så fort de klare. Så får vi se da, om de gjør seg klare her da. Det skal i hvert fall spilles i siste oppgjør. Kan vi da gå ubeseiret gjennom dette første runde i playoffen? Så Bosnia har problemer, så da skal vi prøve å vente litt. Da må vi vente litt på nye invites. Jeg vet ikke helt hva som skjedde der, men vi får da håpe at vi får en match her. At det ikke noen tekniske problemer. Vi i Norge i hvert fall veldig klare. Her på Ullevål stadion sitter vi. Gutta sitter i et eget rom. Mens jeg sitter her faktisk i kantina. Så hvis det litt ekko i lyden iblant, så det fordi at det en tom kantine. Så, men det oppe i en oppe på Ullevål stadion i hvert fall da. Ok, vi skal møte Bosnia. Jeg venter på klarsignal. Gutta venter også på klarsignal. Kampen var jo i gang her, men så plutselig så trakk Bosnia seg, holdt jeg på å se. Er det ferdig 20-0? Det ferdig etter denne matchen her. Det ferdig innen klokken 8. Det vil jeg tro at det hvis ikke det skjer noen tekniske problemer nede i Bosnia. Ja. Vi sitter og venter. Nå får jeg noe på å høre her at gangene skumle på Ullevål, men heldigvis har jeg dere med meg i chatten, så vi klarer oss, gjør vi ikke det? Nå vil vi se her. For deres del da, dere som nettopp har kommet inn eller ikke har fått med dere, så Norge allerede gruppevinner. Vi har sikret oss 17 poeng. Noe som gjør at vi får de poengene som vi i utgangspunktet jaktet etter. Så det Portugal som endte på andre plass. Tyrkia tredje. Danmark ender da antagelig på fjerde utenfor det jeg har forstått. Og så det Bosnia som en desidert siste plass som enda ikke har vunnet. Men det hadde vært veldig deilig om Norge nå slo de. Nå det sånn at jeg sitter her og venter på klarsignal. Får min siste kommentering for denne gang. Så får vi håpe The Big Boss fornøyd med kommenteringen. Jeg håper dere i chatten har fått koset dere. Det jo sånn at matchen skulle ha startet for 3 minutter siden, så vi får se om alt som det skal. Det jo merkelig at dette skal dra ut da. Kan i hvert fall si det at de neste oppgjørene som skal spilles allerede i januar, 26. og 27. januar. Så det viktig at dere følger kanalen. Følg oss på Twitter for eksempel. Da får du en notifikasjon på. Da får du i hvert fall vite når neste matchen er. Men det skal da spilles i januar, og så da det neste etter det i mars, 2. og 3. mars. Så får vi se da om Norge klarer å gjøre det like bra neste gang, som i januar allerede. Hvis de gjør det, så hadde det vært helt fantastisk. Vi har fått en veldig god start da, på disse desemberdagene. Nå ser det ut som gutta begynner å gjøre seg klare her da. Vi får håpe at alt som det skal. Jeg i hvert fall veldig klar til å kommentere siste opphøret. Da norske gutta veldig klare. Da ser det ut som opphøret skal settes i gang. Vi får håpe at alt problemfritt nå. Og det Jonas og Benjamin som skal spille dette oppgjøret for Norge.
Er det Al-Oviran som spiller for Bosnia? Det Bosnia gjorde mye sist, det var disse tyske passningene. Så får vi se om de er like effektive på det nå. De var gode offensivt med Vinny også. Mye driblinger inn i boks, etc. Her legges den ut til Walker. Til løpet til Mbappe der da. Prøver å legge den over, den nerfa. Så får ikke like mye magi i det innlegget der, men der prøver vi. Uff, det er nære. Legges den til Jaja. Kom igjen nå, Norge. Kan vi få ubeseiret gjennom dette her da? Hadde jo vært fantastisk. Legges den til Gullit. Ser vi at vi sliter litt. Vi sleit litt i går også mot Bosnia. Bosnia er gode. De har vært bare antagelig veldig uheldige. Det har vært marginer i hele mesterskapet. Enn så lenge. Play Nations. Play-ins. Men da, her er vi gode på vingen igjen, og vi er gjennom med Kyle Walker, men den blir for lang. Vi ser jo det at vi bruker ofte høyresidene. Vi har vært veldig effektive på det så langt. Nesten alle målene har gått gjennom høyresiden. Det er jo også det som antagelig gutta har terpet veldig mye på, ettersom gameplay er som det er også. Da skytes det fra... En helt umulig vinkel, og der legger den til Jarsino. Der er det nesten scoring, men der er det nok en liten keeperflytt som gjør at den går utenfor. Her Enix prøver seg. Du ser jo at det er passning som bør sitte, men det er ikke alltid alle passningene er på lag her. Åh, oh, den er farlig. Ser vi altså at valget til Bosnia er Vieira og Gullit, og der er vi gjennom med Mbappe da. Legget den tvers over, en nydelig passning, og det er nesten at vi skårer på den muligheten. Får vi riktig lock der, så er det jo scoring. Prøver seg på Al-Oviran på venstre vingen. Walker. Jonas med Mbappe på vingen. Får den inn til Benjamin, som er en veldig god dribler i FIFA. Skytes det. Minutter spilt. Det er fortsatt 0-0 mellom Norge og Bosnia. Frispark. Kom igjen, Norge. Vi må klare å etablere et bra angrep når vi har hatt noen sjanser. Men det er vanskelig å få det gjennom. Der ser vi store Gullit i veien. Det er jo en grunn til at alle lag velger å ha Gullit i laget. Der da. Nkunku. Til Jonas og Gullit. Sliter litt med å komme igjennom her da. Jeg tror første skåringen vil gi utløp for mye her. Å, oh, fin passning der fra... Ser vi det at han bruker en L2X inn i midten der. Den holdt inne her igjen nå. Ja, fin utsidepassning i hvert fall. Se noen av disse innøvde kornetrekkene da. Det gjør vi. Og der er det fine driblinger fra Benjamin med Garincha. Vi hadde jo en flott scoring i går med Garincha.
Nkunku, blank. Vi får en scoring av blank her da. Det gjør vi ikke. Så det Bosnia som kommer farlig da. Nei da, det her har vi god kontroll på enn så lenge. Til en bappe. Ser vi løpet der da, det gjør vi. Men det er trangt. Fin passning fra Jaja der, det Garincha, det scoring til Norge, og da leder vi 1-0 mot Bosnia. Det er en flott R1X-passning inn i midten der, hvor vi setter den sikkert. Oi, farlig. Ser vi at gutta har god kontroll så langt. Leder 1-0. Får de rommene vi trenger nå da. Megarincha, vi har vært effektive på nesten alt som motstanderen har gitt oss. Men der blir litt... Prøver å finne rom på kantene, men der er Norge gode til å stenge av. Og der får vi kanskje kontringen, men der blåses det av. Og det er 1-0 til Norge etter første omgang. Det er deilig å se. Norge antageligvis gjør ikke så mange endringer i pausen her, men vi har i hvert fall 1-0 til Norge. Det vil si da at vi er desidert på gruppetopp. Se meg feire som en helt i bakgrunnen fremover. Nei, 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 nei. Ja, det er noen webcams her. De er små, men det er nok mulig å se Fredrik løpe rundt der i feiring. Se om du klarer å legge ut noe av dette på sosiale medier. Det var gøy. Det hadde vært morsomt. Da setter vi i gang andre omgang. Kul studio. Det er noen roll-ups som står oppe her. Sponsorene til NFF. Tone Hotel og Telenor. Her da. Da er vi gode. Stenger vi av rommene med store Jaja og store Gullit. Gullit igjen. Ai, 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 ai. Det er noe spesielt med dette kortet. Ga år etter år. Og der da. Det gikk ikke som bosnerne er helt med der. Og der bør det kanskje være 2-0. Og det er det. 2-0 til Norge. Vi kan gå ubeseiret. Skal ikke jinxe dette her. Men nå må Bosnia score 2 mål. 3 mål for å helt tatt vinne dette her. Jeg tror ikke selvtilliten til bosnerne er på topp eller etter å ligge desidert i bunnen i denne tabellen. Men man skal aldri si aldri. De er gode på offensivt. De har i hvert fall vært det tidligere. Der vinner vi ballen nok en gang altså. Den er konsentrert, og den er farlig til CR7. Som er utifra hva jeg har fått med, så har jeg fått en nytt sånn flashback-kort. Det blir jo sikkert noe jeg kommer til å gjøre når jeg kommer hjem. Her da. Leao. Så det spilles med høy risiko fra bosnerne nå. De trenger scoring. Viktig at vi bruker nå tid og ikke blir for engasjert her nå. Leao.
ser jo at Bosnerne nå prøver å legge innlegg på Ronaldo. De beste hodespillerne I spillet. Hadde de kanskje hatt en vegghors, så tror jeg kanskje at saken har vært annerledes. Vinner de høyt. Bruker tid, og det scoring. Det 2-1 til Norge fortsatt. Ikke blir for si det var pass på at ikke blir for løse I spillestilen nå. Slipp oss løs. Det gjør vi med Leao. Prøver seg på en skup. Og der vinner vi ballen farlig. Åh, det fin finte fra Jonas Mjarnain. Nesten. Ser vi at Bosnia har satset mye offensivt. Så der skal det være rom. Gullit igjen. Her han I veien. Fine finter. Kommer seg inn I boksen. Der da. Kan vi få den unna da? Det gjør vi. Blank. Vender farlig der. Og så vinner vi den. Og det nære. 74 minutter. Det hadde vært deilig å få en... Det krise mye hvert her, eller, men nei, der det 2-2. Bosnia skårer og gjør en Hakimi-feiring. Det Sergio Ramos. Ja. 2-2. Vi ledet 2-0. Dette gjorde vi også mot Tyrkia I går. Men igjen, jeg skjønner at gutta klar for å ta helg. Så her må vi bare fokusere siste del. Så tror jeg at dette kan gå veien. Vi har det I oss. Vi har en scoring I oss. Ja, Bossi. Mbappe. Etablerer en, et angrep nå. Få skåret på Bosnia igjen. Kom I Norge, der har vi løpet vi trengte, og det Alfonso Davies som igjennom. Og kan vi score her da? Det gjør vi ikke, dessverre. Nesten. Kommer et langt løp I bakgrunnen med Nkunku. Så borte fra at det veldig seit gameplay her nå også, ettersom at det nå serverne mest aktive. Fredag. Masse content. Offside. Ser ut som dette her kan ebbe ut I en uavgjort, men fortsatt tid igjen. Får vi løpet vi trenger. Mange X-passninger. Og det Tilip snakket om også, at vi måtte spille veldig mye X-passninger for å få de rommene man trenger. Farlig. Mini har vært god for bosnerne. De gode til å drible. Og der takles det vel nesten litt rødt. Da ebler ut I en 2-2. Det vil si da at Norge ubeseiret gjennom hele A-Nations I match week 1. Nydelig.
da har vi første scoring, som Bosnia med dribblinger av Vinicius Junior. Og så det scoringen til Kylian Mbappé. Det utligningen til så det ja, jeg tror vi skal synes det greit, ja. Vi har endt på tabelltopp. Det får være mer enn bra nok, tenker jeg. Sånn, da har vi kommet til veis ende i denne sendingen. Norge har endt på tabelltopp foran Portugal, Tyrkia, Danmark og Bosnia. Og ikke minst, vi har gått gjennom ubeseiret i matchweek 1 av E-Nations. Så, til dere som ser på, husk å følge oss på sosiale medier som her. Og i tillegg til det, husk og delta i Instagram-konkurransen hvor du kan vinne et sånn her kort. Og så takker jeg for at alle som har sett på, og jeg håper dere har kost dere med disse to dagene med landskamper. Og så håper jeg at dere med på reisen videre i fremtiden, fordi Norge har mye å by på, virker det som. De har gått gjennom ubeseiret. Wow. Flott innsats av gutta. Det er godt å høre, Mathias. Da skal jeg gi dere litt tid tilbake igjen. Jeg kommer til å takke for meg. Jeg har hatt en veldig fin sending sammen med dere. Jeg håper at dere har kost dere på fredagen. Så får dere kose dere med FIFA-spilling, eller kompetitivt, eller hva det enn nå skal være. Og så ønsker jeg alle en veldig, veldig god helg. Og så skal dere få den her å kose dere med. Oi, se her da. Se her da. Nå skal jeg egentlig avslutte, men her det. Go boys! Come on! Nå har alle seerne gått, Fredrik. Gått? Du må ikke snakke. Dette er kamera. Kan ikke gå nå? Hva det vi med på? For en glad gutt. Ikke du glad, Petter Sjela? Altså, hva? Nei, du fornøyd? Om jeg fornøyd? Så du meg da kom inn der? Ubeseiret. Jeg fornøyd. Ja, har det vært en... Altså, la oss si det sånn at jeg litt mer fornøyd enn gutta. For det 2-2 helt opp til tapet der, men uavgjort den. Ikke helt i smak. Falt ikke helt i smak. Jeg! Kjempehappy. Ok. Hva det som viktig nå fremover da? Spørs hvor langt du ser det. Ser du i kveld, eller ser du om 2 uker liksom? Jeg ser på den der NFF-fotball sosiale medier, for det du som ansvarlig der nå. Det stemmer. Ja. Nå er jeg under samlingen, så er det, absolutt. Så, la oss si det sånn at en ting du skal inn på er TikTok, ikke sant? Og hva heter vi på TikTok? NFF_e-fotball. Klink. Da fikk du en oppfordring også. Ja, ok. Ja, nydelig. Nei, i dag, det skal spises godt. Det skal soves godt. Slappes av. Ja. Og for en lursmil. Jeg er alltid lursmil for lure. Nei, altså vi kan ikke annet enn å si oss fornøyde med det her altså. Ja. Det har vært, vi snakket om at med en eneste gang kamp 1 var ferdig, tenker vi sånn, ok, nå har vi god følelsen. Vinner den, inn i kamp 2, hva skjer da? Vinner den. Er vel, jeg skal ikke si noe sikkert, vi har ikke sjekket helt, men er vi det eneste laget som ikke har tapt? Eneste landet som ikke har tapt? Det må vi få sjekke. Ja, vi kan sjekke det kjapt her nå. Men jeg tror... For det er jo helt sykt. Jeg tror det kan være realitet. Skal vi sjekke kjapt her da? Vi skal ikke ta ting på forskudd, fordi det er jo sånn... Frankrike har tapt. England har ikke tapt. England og oss. Og Italia har tapt. Det er bare England. Ikke sant? Ja. Det er vi og England. Det er oss. Stingray Tex. Og de gutta der. Mitch. Ja. Ikke sant? Det sier sitt, spør du meg. 5 seire, 2 uavgjort, 0 tap. Det fasiten. Nå har vi 6... Nei, det er 8 kamper. Vi har 5 seire, 3 uavgjort og 0 tap. Stemmer. Det må vi sies fornøyde med, hæ? Ja. Ja. Nydelig.
Nei, men da det bare en ting å gjøre, det ikke det? At så sier manken din solid. Løvemanken. Jeg vil heller svare, vet du, sånn giraffmanke heter det kanskje. Ja, ja. Ja da. Da tenker jeg at vi skal runde av fra studio, kantina, og så, så skal vi si oss fornøyd for i dag. Ikke bare dag, samlinga. Hele samlinga. Yes. Og til dere som ser på, husk å følge, følge denne kanalen, følge oss på Twitter blant annet, for å sørge for at du er klar til den 26. og 27. januar, for da er det matchweek 2 av E-Nations. Stemmer. Nydelig. Ja, men da takker vi bare for oss, vi da. Og så kan vi gjøre sånn her. Kan vi gjøre sånn her. Så kan dere nyte en siste video mens vi... Det er furet, langt og værbitt landet vårt. Uregjerlig og forblåst reiser det seg fra havet. Og gi ly til oss trassige sjeler som klynger oss sammen her oppe, i viker og bukter, fjell og daler. Her temmer vi landet, står imot stormen og bygger selvbilde og lagånd gjennom samhold, fellesskap, sorg og glede. Det er her ballen begynner å rulle. Det er her de første spark tas og grunnlaget legges. Våre guttepjokk og ei småjente lærer seg kunsten å motta og effekten av å sende ballen videre. Først forsiktig, nølende, litt motvillig. Så selvsikkert og trygt, til bevegelsen framstår som en, vokser sammen med andre og brer seg videre til den topper seg som en bølge som samler det hele. Og gir oss navnet vi elsker. Norge. Norge stemmer vi i. Ikke fordi vi tror vi best og kan overvinne alle. Dit er det langt, og kanskje klarer vi det aldri. Men troen og håpet kan ingen ta fra oss, og motet til å stå ham av, slik vi alltid har gjort, selv i nedlag og motgang. Vi kommer alltid tilbake, som sol etter regn, og støtter trofast dem som kjemper for oss, fordi vi elsker landet vårt.